random fyr ut på fornebøk? Nei, altså jeg har jo vært med på noen sånne, men jeg ble litt, for det, vanligvis, jeg var jo med på en podcast I Askehøy, og det var jo... Jeg holdt på en halvtime, og jeg tenkte sånn, ja, halvtime jo et stykke, så jeg, når du sa to timer, så tenkte jeg at dette kan bli interessant. Men jeg antar det rom for mye digresjoner og sånt der. Det bra du sier, fordi jeg husker en av de første gjestene som kom hit, han sa det egentlig jævlig fint, for han ble spurt av moren sin, hva du skal på den podcasten her egentlig? Så sa han, jeg vet ikke helt, jeg tror det bare sånn endeløs rekke av digresjoner og anekdoter. Ja. Så det jo basically... Det jeg også setter pris på med en god samtale er jo nettopp det da, ja, ja. Minst mulig plan og at vi bare, samtalen bare former seg til dit vi vil igjen liksom. Ja. Så, ja men jo til, altså det var jo herregud for faen som mettet den boka av de her, og jeg lo jo, det jo bra snert I... Ja, ja. Ja, nei, det jo, det er jo meningen at det skal være litt gøy, men det skal liksom være kanskje litt sånn at man på en måte ler og så... Og så liksom hisse seg litt opp på slutten, kanskje. Ja. Det som tanken. Skal vi bare hive oss I det, ja. Egentlig? Ble du liksom, fant du ut mye nye ting mens du skrev den boka som du ikke visste fra før, eller hadde du liksom det meste klart? Nei, det dukte jo opp ting litt underveis. Det jo veldig vanskelig å ha full oversikt over dette. Og, ja. Så jeg drev jo og googlet litt, og sjekket de ulike lokalavisarkiver og sånt, og dukte opp historier I det mellom. Ja. Og det var jo noen ganger jeg var nødt til å sjekke og tenke sånn, dette kan jo ikke stemme. Jeg leste igjen en lokalavisartikkel, og så gikk jeg inn I kommunestyrearkiver og sånt, bare for å verifisere at man har de virkelig fattet. Ja. Et vedtak om at de skal liksom selge kommunehuset sitt for å finansiere lån til sånn krusk, altså det mulig? Ja, det helt, og så var det jo riktig da. Altså, jeg synes du har strukturert opp hele boka veldig godt opp også, fordi det jo, det må vi jo snakke om at det jo diverse nivåer her av offentlig sløsing. Og det, jeg har jo en sånn teori etter å liksom lest litt av det, boka din og tidlig at folk henger seg mye mer opp I på en måte de skal vi si, mindre casene som I millionklassen når det handler om ja, pumping, luksusløsing og fallskjerme, spesielt virker som folk liksom hisser seg mest opp og over. Da. Mens det jo, det der jo bare peanuts I forhold til de milliardslukene som du har liksom en kapittel litt senere. Så det sånn fint strukturert utover da, at du liksom får de første casene. Og så, har du solgt mye av den boka, eller? Nei, jeg tror ikke. Jeg tror ikke jeg har sett at jeg har solgt veldig mye. Jeg tror nok forlaget skulle ønske seg at det ble solgt noe mer. Men jeg litt usikker på nøyaktig. Det har jo bare vært et opplag da. Så, ja. Men sånn som jeg fornøyd da. Så jeg hadde jo litt lave forventninger. For det jo et... Det å få folk til å kjøpe en bok som... I utgangspunktet motivasjonen litt for å skrive er at folk skal få seg en oppvekker. Det jo sånn, her har du, det jo ikke en åpenbar gavebok. Det sånn, her har du en bok du kan lese, så kan du tenke, herregud, hva det vi holder på med? Ja. Så det klart at hvis jeg skulle lage en bok som var åpenbar mer salgbar, så burde jeg jo kanskje hatt en sånn gave I det, og skrive noen sånne influencer-greier. Eller. Ja, men å kjøre sånn Dan Brown, altså en journalist som vi jakta på, ja, en sånn offentlig sløsing. Da hadde jeg kanskje skrevet inn alle de timene jeg har suttet og lest gjennom offentlige dokumenter, med liksom litt mer spenningsorientert. Du har jo 10 bøker der. Klarer ja, rett ut. Jeg har skrevet veldig mange sånne bøker. Men så hvis jeg har skrevet veldig mange bøker, så vil jo totalvolum og antall solgte bøker blitt mye større da, relativt sett, kanskje. Ikke sant? Har du noe å falle tilbake på da, hvis du blir drittlei liksom, av journalismen og Aftenposten eller bakka? Ja, nei, men det jo, altså, jeg når jo ganske mange flere I Aftenposten enn jeg har gjort på denne boken da, men jeg får nok ikke skrive så langt I Aftenposten som jeg har gjort I denne boken. Det noen tegn ekstra. Det et lite paradoks det I forhold til boka di, og at for jeg oppfatter det, og det må du bare fortelle mer om eller utdype, men altså, jeg har jo oppfatning at det her med nettsaker, som handler om mye offentlig sløsing, mer og mer, dukker opp mer og mer, I min liksom på en måte, skal vi si, feed, eller, ja, og at folk også veldig engasjert I de nettsakene, og at det noe av de nettsakene som blir mest lest og mest delt, stemmer det? Ja, en del av de sakene som handler om sånne eksempler blir ofte det, og jeg tror nok det noe greit når du nevnte, altså det de små summene som engasjerer, for det folk klarer ikke å forholde seg til sånn 7-8 milliarder, det jo ingen som har noe på en måte vanlige mennesker, har jo ikke noe perspektiv på det, men når det sånne summer som folk kan forholde seg til, at det gjerne noen 100 000 eller den etterlønnsordning som fremst vanskelig å forstå, eller noen som spiser en
veldig dyr middag på fellesskapets regning, mens noe annet, på en måte, det er ikke penger til noe som helst et annet sted. Sånne ting kan folk kanskje relatere seg til, da. Og jeg ser jo at disse tingene skaper stort engasjement, og vi har jo skrevet en del av det siste året om stortingspolitikere som både har levert fiktive reiseregninger og hatt ganske høye utgifter til fest og moro, mens andre ikke er i nærheten av å kunne bruke så mye penger på det. Altså folk som lever på fellesskapets midler, og de skaper stort engasjement, altså det er ingen tvil om det. Ja, det er jo et eller annet med å feste et ansikt på det, og det er en pur følelse fra mitt ståsted, da, men altså sånn voksende politikerforakt, som jo liksom stadig får litt sånn mer... skal vi si, oppmerksomhet? Eller, altså, det virker som at de sakene der gjør at ikke den... Det, i hvert fall jeg innbyr meg at det er en viss politikerforakt liksom, mer enn noen gang før. Da. Og at de sakene er kanskje med på å liksom, fyre opp under det, men jeg vil jo egentlig bare se mer av de tingene. Både fordi at, liksom, som du er inne på i boka di veldig mange ganger, som vi sikkert kommer til å snakke om her, at det er jo... problemet her, altså et av de store, store problemene her, er jo det her med konsekvenser. Folk i offentlige stillinger, i maktposisjoner som gjør elendige beslutninger, er i dårlige prosjektgrupper, ender opp med kjempesprekker, eller rett og slett bare forsettelig sløser vekk i rett og slett offentlige midler, og det skjer ingenting etterpå. Det er jo noe du nesten er gjenganger i boka di, uansett om det er på dette, skal vi kalle det mikronivå, når det er på sånn millionnivå, og så helt opp til makronivå med sånn milliardsummer. Mm. Så er det sånn samme story nesten hver gang. Ja, det er veldig mye av det samme som går igjen, og så er det jo det der med manglende konsekvens er jo noe som er ganske gjennomgående, og jeg synes det er litt interessant, fordi når man holder på med noen av disse sakene, så har jeg opplevd et par ganger at man har fått tilbakemeldinger av typen hvorfor lager dere dette, det bidrar jo til politikerforakt for eksempel. Og det er jo et ganske godt bilde på at man kanskje ikke helt forstår hvor problemet ligger, for det er jo ikke det at journalister omtaler disse tingene som bidrar til politikerforakt, det er jo det at folk gjør det, og så blir det omtalt og oppdaget. Yes. Og det er klart at det at det kommer flere sånne saker, jeg tror du har rett i at det er flere sånne saker nå enn før, det tror jeg henger ikke nødvendigvis sammen med at det er så mye mer av det, men at det fikk faktisk bli oppdaget fordi at samfunnet har blitt mer, det har blitt større grad av transparens i samfunnet, og at man har journalister som har mer kunnskap om hvordan man kan finne informasjon og få tilgang til informasjon. Mm. Men det er klart at nå på en måte reaksjonen på det er at man mener at journalistikken bidrar til politikerforakten, og ikke det. Det er ikke nødvendigvis en gjennomgående tilbakemelding, men jeg har bare registrert at det har vært noen som har påpekt det. Mm. Og det er klart at det er jo ikke der utfordringen ligger. Og sånn som på Stortinget, da, nå har vi hatt to tilfeller der man har dokumentert at stortingspolitikere har levert reiseregninger for reiser de ikke har vært på. Og så kan man jo si at det er jo 2 av 169 stortingspolitikere, men det er jo fremdeles en ganske høy andel hvis man ser på hvor mange man går an til at vanlige arbeidstagere som leverer reiseregninger for reiser de ikke er på. Mm. Og i tillegg til det så har du jo da disse festutgiftene og sånt. Så du får jo et bilde som jeg mener at det er åpenbart at man kanskje har noe å jobbe med da, hvis man har lyst til å bevare tilliten til det politiske systemet. For i Norge har vi jo veldig høy grad av tillit til staten, og det er jo, det var vel Alexander Cappelen på NHH som sa at tillit i Norge er mer verdt enn oljen, med tanke på hvor mange tusentals milliarder vi har tjent på oljen, så er jo det et ganske perspektivgivende aspekter fra en av landets fremste økonomiprofessorer. Mm. Og den der stressfaktoren synes jeg er viktig, at man da som i en maktposisjon, og spesielt folk sitter i Stortinget, eller som bevilger eller forvalter veldig store summer, at de vet at altså, det blir fulgt med på, at det er noen på en måte som vaktbikkjer der ute, som følger med, og at det er en sånn stressfaktor i seg selv, tenker jeg på en måte er veldig sunt. Da. Ikke det at det skal... liksom, at det skal være liksom mekanisme for å forhindre til at det skjer, men rett og slett at det kommer fram. Da. Og det er litt den der, om ikke liksom det er noen konsekvenser, det er jo ikke liksom noe hverken du eller noen utenfor systemet kan gjøre så mye med hva som skjer liksom som konsekvenser, men det er bare å sånn belyse det. Og ikke for å bruke ordet skamlegger, liksom, men altså rett og slett bare ikke gapestokken, men bare det at, liksom det at det kommer en viss form for en måte reaksjon på det, tror jeg er jævlig sunt for de som
sitter på disse viktige jobbene her i offentlig sektor da. Det er jo også sånn at Stortinget, for å ta det som eksempel, har jo ingen overordnet institusjon som driver tilsyn. De er jo landets lovgivende forsamling og er på en måte øverst i maktpyramiden. Mm. Mens ulike statlige organer, departementer og direktorater, de har jo Riksrevisjonen som undersøker hva de driver med, i alle fall i en viss grad. Og den kontrollfunksjonen er det jo ingen som har hatt på Stortinget, og der tenker jeg at journalister har en viktig oppgave når det gjelder faktisk undersøke hva landets fremste folkevalgte driver med. Merker du at det er vanskeligere å finne informasjon, altså vanskeligere nå etter hvert som, altså det, man har jo internett nå, det er jo, man har jo ekstremt mye mer verktøy nå enn i gamle dager, men leste jeg ikke noe om at et eller annet at Stortinget begynner å sladde reiseregninger eller er on point der, at de begynner å gjøre det litt vanskeligere å se inn i deres interne prosedyrer? Ja, både ja og nei. Vi har jo hatt, stort sett fått tilgang til ganske mye data fra Stortingets administrasjon på politikerne, og så hadde vi noen konkrete eksempler for noe tid siden, hvor en del bilag, altså selve reiseregningene, der det noen nøkkelinformasjon der var sladda. Det handler vel om på en måte til og fra sted på sånn kjøregodtgjørelsesskjema. Og for meg så var jo det informasjonen som var viktig å ha for å kunne kontrollere om disse turene var gjennomført. Stortinget mente jo da at de hadde en legitim grunn til å hemmeligholde dette, men hvis det da var adresse til for eksempel stortingsrepresentantenes bosted, og Stortinget, så er jo det informasjon som er lett offentlig tilgjengelig andre steder. Så det er klart at prinsipielt så kan man kanskje forstå argumenter, men i praksis så har det jo mindre betydning, men utover at det da hindrer oss i å undersøke det vi vil. Men hvis man ser stort på det, så vil jeg si at vi har fått mye informasjon fra Stortinget, og de har stort sett vært ganske behjelpelige med å gi oss det vi trenger. Mm. Og vi hadde jo aldri kunne lagt noen av de sakene som vi har lagt, hvis vi ikke hadde hatt en lovgivning som i alle fall gir oss rett til innsyn i en del av dette materialet. Mm. Er det noen spesielle offentlige institusjoner som er helt umulig å få noe innsyn i, som du bare møter? Ja, altså der er jo en del sånne statsforetak som er en sånn blanding av offentlig virksomhet og privat virksomhet, som har noen varierende sånne unntakshjemler, og så har du jo forsvaret da, der man veldig lett kan si at noe er unntatt offentlighet og hensyn til rikets sikkerhet, og det er liksom, når man kommer med den unntakshjemmelen, så er det veldig vanskelig å komme seg rundt det, for det er fordi at ting er hemmelig, så er det også hemmelig å vite hva som er grunnen til at det er hemmelig, så man blir liksom stående litt i en sånn, ja, ok, men dere vil ikke fortelle oss nøyaktig hva som er grunnen til dette, eller hva dette koster, fordi at det er sikkerhetssensitivt, men hvorfor er det sikkerhetssensitivt? Nei, det er fordi, det kan man ikke si, det er jo hemmelig. Så du blir fanget litt i en sånn... Så forsvaret har jo... Altså forsvaret, det har jo endret seg, mye har endret seg i forsvaret gjennom mange år. De har jo blitt mye åpne på mange områder, men fremdeles så møter du noen sånne veldig tydelige barrierer, hvor det er sånn, ok, du får vite dette, men her stopper det. Mm. Og det, om det er liksom... Man må jo forhåpentligvis anta at det er legitime årsaker til at det skal hemmeliggjøres, men vi vet jo ikke om det er bekvemmelighetsårsaker til at man velger det, men man har ikke muligheten til å gå det. Det er liksom altså skattepenger og offentlighet, litt midler, altså er det ikke, burde ikke vært sånn automatikk at man får innsyn i det man ber om, og de minste, synes jeg, er jo helt corny, er jo statlige institusjoner som ikke nekter å svare på ting fra journalister. Dette ønsker vi ikke å svare på, ingen kommentar, akkurat som det var en privat bedrift. Liksom. Ja, det er noen ganger vi møter på det, og jeg har opplevd, og jeg har kolleger i journalistbransjen som har opplevd kanskje spesielt i litt mindre kommuner, at de ikke forstår at de har en grunnlovsfestet plikt til å utlevere offentlige dokumenter, og de bare sier at dette har vi ikke, eller vi vet ikke hvordan vi kan finne det, det er hemmelig, altså. Kommer jo med å spørre sånn, ja, men hva er hjemmelen? For du må vise til liksom en lovlig hjemmel til å holde noe hemmelig. Ja, ja. Og da stiller det ikke ofte uforstående til det. Så det finnes en del manglende kunnskap om, altså grunnloven har en helt eksplisitt paragraf om at borgerne skal ha innsyn i hva staten driver med, siden den er finansiert av borgerne, og skal eksistere til gode for borgerne. Og der er det en del offentlige ansatte som faktisk ikke har kunnskap om at det
det skal gjøres da. Og det blir jeg av og til litt overrasket over. Så det er jo et forbedringspotensial der. Men, og det er jo den aller viktigste måten journalister og andre kan få kunnskap om hva som skjer, ufiltrert kunnskap om hva som skjer i ulike offentlige virksomheter, er jo via den lovgivningen som gir oss den innsynsretten. Altså, for du blir sikkert veldig dreven på det her med årene og sånt, for jeg tror, har du en sånn praktisk fremgangsmåte du selv bruker? Altså, begynner du med mail, går du på telefon, fysisk møter, hvordan gjør du det? Sånn. Ja, nei, det kan jo være litt forskjellig, men jeg har en sånn litt nørdete favorittparagraf i offentlighetsloven, da, som er på en måte det lovverket journalister ofte bruker for å få tilgang til informasjon, og det er det som jeg kaller for paragraf 9-innsyn. Og det er at man kan be en institusjon som er offentlig om å utlevere informasjon, sammenstille informasjon fra egne datasystemer, så lenge det ikke krever veldig mye merarbeid. Så man kan for eksempel si, og det var det vi gjorde til Stortinget, at vi vil ha en oversikt over alle reiser som stortingsrepresentanter har gjennomført de siste årene. Og så må de da gå inn i reiseregningssystemet sitt, og så må de prøve å hente ut en sånn, gjerne en Excel-fil, og så vise det. Og det er ekstremt nyttig, for da kan man egentlig på en måte bare utfordre litt de ulike institusjonene på hva slags datasammenstillinger har det. Og så går det an å begynne å jobbe med store mengder data, og så kan man da bruke det til å se hva man vil gå videre i da. Så det er en metode som jeg bruker ganske mye. Og så finnes det jo også et system som heter e-innsyn, som egentlig alle kan bruke, og bare hvem som helst egentlig. Der kan man logge inn, og så kan man følge med på alle brevene som, eller dokumentene som sendes inn og ut av alle mulige statlige direktorater og departementer, og det er også veldig nyttig. Men der er det er jo enorme mengder informasjon som går gjennom der, så kan jeg tenke bare hvor mye brev NAV eller et eller annet departement mottar i løpet av en dag, det er jo det er ganske mye. Så det å bare sitte og følge med der er jo krevende. Har du vært med sånne offline-type research-caser, at du står sånne, nesten så på film, da, sånne der svære arkiver om å blar deg gjennom gamle mapper fra 70-80-tallet? Ja, det har jeg faktisk. For 10 år siden så jobbet jeg i NRK med en sak om krigshovedkvarteret til regjeringen, som er en sånn gammelt fjellanlegg på et angivelig litt hemmelig sted på Østlandet. Og det var veldig mye, Justisdepartementet snakket om at det var veldig hemmelig hvor det lå og hva det var der. For jeg hadde lyst til å komme inn, for jeg tenkte sånn her, jeg vil jo se liksom hvor kongen skulle sove i tilfelle atomkrig. Og, fordi i Danmark hadde de et slikt anlegg, og det ble nedgradert, og det ble en ganske kul TV-reportasje derfra, så jeg tenkte, dette vil jeg se. Og så sa de, nei, det er hemmelig, og det er liksom, jeg kan ikke si noe om det. Og det var da jeg dro opp til Riksarkivet på Sognsvann, og der fikk jeg litt hjelp av en veldig hyggelig arkivar i Strikkevest, som fant en hele høy med gamle esker, da jeg oppgav det offisielle navnet på dette anlegget, da, som jeg hadde funnet i telefonkatalogen, for det Justisdepartementet hadde, og DSB hadde innrapportert adresser og antall ansatte til Brønnøysundregistrene. Så alt endte jo opp i telefonkataloger og sånt, det lå noe på nett, uansett hvor hemmelig det var. Og der hadde han masse esker da, med sånn plantegninger, og det var, jeg husker, sånn oversikt over hvor mye knekkebrød og sånt de hadde, og sånn biljardkuler, og sånn og liste over alle byråkrater som hadde vært innom på 70-tallet. Og det var det, da satt jeg liksom på lesesalen der oppe sammen med masse sånne eldre menn som drev med slektsgranskning og leste sånne ting fra krigen, og bladde disse her, disse plantegningene over dette angivelig veldig hemmelige anlegget som bare hadde blitt oppbevart der uten noen gradering i mange år. Og da hadde vi jo en sending i Dagsrevyen, og da gikk det 3 dager etterpå, så kom det en eller annen sort bil fra et eller annet statlig direktorat og hentet de eskene, og jeg vet ikke om de har blitt levert tilbake til Riksarkivet, eller om de ligger i en kjeller i Tønsberg. Men det var liksom, da satt man og bladde litt i papirer. I rikets hemmeligheter. Ja, det var veldig, det føltes litt sånn. Det var, føler du klokka tikker da, liksom? Ja, tikker. Det var jo, du er ikke sånn at du på en måte regner med at noen skal komme og liksom rive ut av hendene på meg, men jeg husker at det var noen som stilte spørsmål om vi hadde kopier og sånt, og det var liksom sånn, de var litt nysgjerrige på det der. Og jeg har også opplevd at det var en statlig institusjon som heter Forsvarsbygg, vi jobbet med en sak for noen år siden om
om de har solgt masse statlige boliger da, som forsvarsansatte hadde brukt. Mm. Og vi bare må få alle prospektene. Det var jo 600 boliger eller noe sånt. Og det var jo på utgangspunktet på pdf-er, som jeg tenkte meg forholde dette på mail. Mm. Men de printet alt ut da. Så jeg hentet mange sånne esker med papirer. Jeg fulgte opp en bil og bare måtte liksom skrive dette manuelt inn igjen i et datasystem. Jeg brukte jo liksom ukesvis på det da. Om det var noe de gjorde fordi de ikke visste hvordan de skulle ta ut PDF-er, eller om de gjorde det fordi de ikke ville ta ut. Ja, de kanskje gjør det litt vanskeligere for deg å kanskje samle dataen. Jeg husker i hvert fall at det var en av de ansatte i Forsvarsbygg som la det et bilde av denne mengden med papirer på Twitter, og hadde det som blunke smil i fjes. Jeg, ja. Nei! Ja, det er, kanskje det er litt trolling der også. Der, men det løste seg, det bare, vi måtte bare bruke mye mer tid på det, det tror jeg de også måtte, så jeg vet ikke om det var en veldig hensiktsmessig metode fra de side. Har du noen som tenkt sånn der og da, eller når du snakker med noen som i systemet der, bare sånn, faen, nå er jeg ganske pain in the ass, hvis jeg har vært en andre person, og nå er jeg han pain in the ass-journalisten som ikke gir seg? Jeg hører jo historier, og det gjelder jo både meg og andre, at det er noen steder der de liksom kan få litt nok noen ganger, at det er litt sånn, jeg har fått mail fra en ekroll igjen. Mm. Og det er litt morsomt med det jeg nevnte om den krigshovedkvarteret da. Mm. For det er jo fremdeles angivelig hemmelig, så jeg har jo drevet å ta kontakt med Justisdepartementet hele tiden med jevne mellomrom, og spør om å få komme på besøk. Og nå tror jeg vi har 10-årsjubileum i år. Ja. Og jeg tenker de må jo sikkert bli litt lei av å få disse her e-postene om liksom, hei, kan jeg komme og få se nå? Ja. Men det er jo det vi driver med. Vi skal jo være litt irriterende med journalister. Det er jo det vi får betalt for. Ja, ikke sant? Men til dette... Dette her med offentlig sløsing, da, som du har jo... Eller en ting først. Jeg så bare gjennom Wikipedia siden en sted. Og du er jo født i 1985, 3 år yngre enn meg. Men du har gjort så sinnssykt mye allerede. Det er liksom, må bruke litt for slitt uttrykket, du har en sånn kometkarriere innenfor journalistikken virker som. Da. Og at du også har blitt... var et avsnitt der hvor det stod at du hadde blitt etterforsket av forsvaret selv, eller av etterretningen. Hva leste jeg rett der? Ja, det var en sak, eller etterforsker, det er vel kanskje, jeg vet ikke akkurat hvor den opplysen kommer fra. Kartlagt, det var vel en slags greie. Ja, det var en dag for mange år siden hvor jeg fikk en telefon fra EOS-utvalget på Stortinget, som har ansvar for å liksom, ettergå de hemmelige tjenestene, da, som fortalte da, at de hadde, at navnet mitt hadde dukket opp i et eller annet gradert datasystem i, var det hos etterretningsbataljonen? Ja, det stemmer det, når du sier det. Og at det var liksom at de skulle sende ut en pressemelding om det, og jeg ble litt overrasket der, for jeg husker det hadde vært en sak da med en annen journalist, Kjetil Stormark, som hadde skrevet mye om etterretning og sånt, som hadde, det kom frem at han hadde også dukket opp i et sånt system. Og jeg hadde jo jobbet med sånn som den saken jeg nevnte om det krigshovedkvarteret, og skrevet litt om sånn etterretningstematikk og i NRK. Så det de hadde gjort var egentlig at de hadde samlet en del ganske sånn overbyggende informasjon om meg, og så hadde de lagt inn et system som var gradert, og da hadde de brutt en eller annen teknisk lov. Og jeg husker jeg fikk se hva det var, og det var jo sånn, jeg husker jeg tenkte sånn, hvis dette liksom er nivået på etterretning på meg, så jeg er ikke veldig imponert. Det var liksom sånn, du kunne jo nok google deg frem til det meste. Så jeg husker jeg tenkte at jeg håper at de er flinkere til å drive etterretning på de skal drive etterretning på enn de var på meg. Men det var jo en sånn sak som prinsipielt sett var ganske pinlig, tror jeg, for forsvaret. Selv om det ikke var sånn ekstremt, altså det opplevdes jo ikke sånn ekstremt ubehagelig for meg da jeg så hva det var. Men det var jo det prinsipielle med at noen i liksom en etterretningsavdeling i forsvaret har kommet på jobb og sagt, de journalistene skal jeg vite alt om. Ja. Og så har noen gjort et litt dårlig håndverk for det, at de har sikkert forstått at dette er ikke noe vi trenger å prioritere, og så har tilsynsmyndigheten kommet på besøk og sagt, hva er dette? Og så fikk de jo et gebyr, mener jeg husker. Ja, jeg leste det. 75 000 kroner. Ja. Staten betalte 75 000 kroner av seg selv, så det var penger som var byttet. Det var kanskje det var
halvt øre eller noe var din skatt der inne I den ja, båten. Ja, jeg fikk I alle fall aldri noe jeg fikk I alle fall noe økonomisk ut av det da. Nei. Annet enn at jeg måtte sitte ganske lenge I et sånt telefonavhør med en ikke en veldig entusiastisk politietterforsker fra Stovner politistasjon som hadde bare liksom fått delegert og vært stille. Han skulle hjem, han. Han virket som han hadde lest seg opp på konseptet etterretning den siste 20 minuttene oh, ja. før telefonen. Så det var, ja, så det, men det var jo en, det ble jo litt bråkende, det ble jo det. Men jeg ville jo tenkt meg en gang sånn at, at en gang ditt navn nevnt liksom i sånn etterretning og forsvarssammenheng, tenker jeg at det litt ubehagelig som bare være I systemet der ute, man helt vet hva som foregår da. Ja, og det var jo det, jeg var jo overrasket da jeg fikk den henvendelsen først, og så var jeg jo veldig nysgjerrig på hva er dette for noe? Så det var jo derfor jeg da egentlig fikk liksom litt mer informasjon om hva det faktisk var jeg hadde funnet. Så tror jeg liksom forstod litt hva som sannsynligvis har skjedd da. Mm. Det ikke sånn at noen har på en måte følt etter meg på gaten, men noen har blitt ivrig I tjenesten og gjort noe de ikke skulle. Men det klart at det vitner jo om en sånn manglende forståelse om egen rolle og sånt, som overbyggende sett ganske problematisk, men, mm. men vi bare håper at det ble avdekket har bidratt til at det ikke skjer igjen da. Mm. Men det jo, ja. Det liksom indre mål for deg at liksom det... De tingene du gjør, prøver å dekke av på en måte, det også skal liksom være en slags samfunnsgevinst til det, at det ikke gjentar seg. Det liksom bakomforliggende motivasjon? Ja, det du nevnte om at bare det at man gjør det kan være en preventiv effekt I seg selv, at politikere forstår at de må være mer forsiktige med hva de gjør og med pengebruken, jeg håper jeg jo en overbyggende effekt. Men det jo en del av mine kolleger og venner som har gjort meg oppmerksom på at hvis målet mitt at kostnadene offentlig pengebruk skal holdes nede, mm. så det klart at mange av de tingene jeg har avdekket bidrar jo til ekstra kostnader, fordi politiet skal etterforske, og rutiner skal ryddes opp I, og det på store ting ansatte de vel en ekstra person som skulle gå gjennom noen reiseregninger, så disse tingene jo kostnadsdrivende. Du sysselsetter folk, du? Ja, altså jeg tenker sånn, så jeg møter meg selv litt I døren og tenker sånn, ja, det er jo på en måte bra at det får konsekvenser, men samtidig er det jo også litt dyrt når det får konsekvenser. Men jeg håper da at den på en måte provenyeffekten av at folk ikke gjør ting, dumme ting de hadde tenkt å gjøre, større enn de kostnadene det at politiet må etterforske, eller at rutiner må ettergås, eller at det skal skrive svar, kronikker på saker man har, og sånn koster jo også penger. Så arbeidstid på disse innsynsbegjeringene som jeg sender, er klart det jo penger som saksbehandlere I ulike departementer kunne brukt på, nei, tid de kunne brukt på andre ting. Ja. Men de lovpålagt å gi oss informasjon, og det må de bare finne seg I. Så hvis du får en vinflaske og noen blomster anonymt på døra, så det sikkert en eller annen byråkrat som har blitt sysselsatt av deg da, vet du, I 2-årsperiode. Takk, ja, altså takk for hjelpen. Det jo I alle fall, man har jo faktisk holdt noen foredrag og sånt for ulike offentlige virksomheter, for å fortelle om hvordan vi jobber med metoder for å avdekke ting. For vi jo opptatt av å være åpne om de metodene vi bruker som journalister, og for det vi krever jo åpenhet av andre. Og da har jeg I hvert fall tenkt at jeg skal I hvert fall ikke ha på meg at jeg driver og belemre folk med ekstra kostnader, så jeg har I alle fall ikke drevet og sendt store fakturer, sånn som jeg vet at mange PR-byråer de leien gjør når de ber om hjelp. Så vi prøver bare stille opp og vise hva vi gjør, og gjør det på en måte som holder kostnadene nære for offentlig sektor. Mm. Hvis vi kan få til det, så det bra. Jeg synes det ubehagelig å bli... få sånn foredrag om det fra deg? Altså, det blikk? Det liksom skraping på halsen? Det er jo de som inviterer, da, men jeg har jo... Eller det vel en leder som inviterer? For jeg tror ikke jeg har opplevd at det har vært ubehagelig, men jeg husker jeg var på et eller annet seminar for sånn kommunerevisorer, og der husker jeg hadde, der ble det nevnt noe jeg hadde, jeg husker ikke akkurat hva det var I boken, men det var en av de som var involvert I det prosjektet eller hadde revidert, som var i salen og liksom reiste seg opp og I sånn spørsmålsrunde, da hadde behov for å på en måte da distansere seg fra liksom det som hadde skjedd. Så det har vært, sånne ting har jo skjedd et par ganger, men det har liksom ikke, det har ikke vært noen sånn direkte ubehagelige episoder da. Og det jo litt interessant, fordi det jo sånn at når man konfronterer folk og snakker med dem, og sånn, så sier jo de fleste liksom,
de erkjenner jo at det har gått galt og at det har blitt dyrt. Men veldig ofte så forholder folk seg til det som det en sånn naturkatastrofe som bare skjedd som en sånn helt utenfor deres kontroll da. Ja. Og da er det ofte også litt sånn, de går gjerne ikke i forsvarsposisjon, rett og slett fordi at de tar seg inn over seg at de har hatt et ansvar, eller at det liksom, og det i seg selv er jo et mekanisme som er litt interessant å observere da. Jeg kan kjenne meg litt i det, for hvis du er en person på gulvet, og jeg har jobbet i NRK i mange år, og da har du jo vært, noen ganger så er du med på en måte lederen til lederen til lederen på et eller annet i et utlandet, eller på et eller annet middag, eller noe, jeg passer på hva jeg sier her, for jeg ikke avslører arbeidsgiveren min. Men altså, at man er på et sted og tenker, helse, dette er, hva koster det her? Liksom? Hvorfor denne middagen, denne restauranten, og så er man liksom bare med på det. Man er liksom rullet med, man er kanskje ung, og sånn, er det sånn her det funker i denne avdelingen? Og er, hvor kommer disse penger fra? Er dette privat, eller er det hva sponset, hvem drar kort til barnet? Altså, mange vet jo ikke, ikke sant? Og det er jo, det er litt den der, også liksom at man blir komfort sikkert i jobben etter hvert også, og har ikke lyst til å bli tysteren internt, du har venner der, du har nære kollegaer, og det er et system som bare pakker deg sakte men sikkert inn at liksom, etikken din kommer, altså jobben dikterer etikken din, og etikken dikterer ikke hva du jobber med. Mm. Så kanskje det er den rekkefølgen man burde tenke når man, kanskje først kikker inn når du bygger 30 da, ikke vet jeg, men ja, jeg kan se for meg liksom der, til han der som kom bort til sånn at, litt den type tingen der da. Og det er nok, jeg tror nok det der er en sånn mekanisme som gjør, ofte kan forklare at du får de der, sånn som de eksemplene der, hvor du har veldig sånne høye utgifter til middag og fest og drikking, ulike offentlige ja. Og så er det bare sånn, du har gjerne utviklet seg en kultur over tid som er blitt en slags norm, og så er det ingen som tar et oppgjør med det, fordi man mister litt perspektivet på hva er det egentlig vi driver med, hva er liksom, hvor kommer disse pengene fra, men det er på en måte bare penger som er der, som man kan bruke. Og jeg tror nok, og litt den utfordringen der, er jo at sånn som det offentlige pengesystemet er bygd opp, så har du jo, det er jo som bare en høy med champagneglass, og du heller liksom 1700 milliarder fra topp, og så renner det ned i, og helt nede så har du de som utøver jobbene på gulvet, lærere og sykepleiere og sånt. Men lengre opp i systemen, i direktorater og store organisasjoner, der pengene på en måte kommer inn først, så er jo det veldig lett å liksom ha et mindre bevisst forhold til sånn, ja, men her er det noen penger, og vi kan jo ha den sommerfesten, og vi kan ha den julebord, og vi kan ha, trenger ikke ha egenandel. Mm. Og jeg husker det var interessant, for vi spurte, eller om det var et av disse helseforetakene, Helse Sør-Øst, om hva som var, hva de dekket av sånne velferdsarrangementer for de ansatte. Og da fikk vi jo liksom litt overraskende tilbake at de dekket ganske mye julebord og sommerfest, og det var liksom så mye penger per ansatt per år. Og så tenkte vi, og vi stilte spørsmålet med en tanke om at det på en måte gjaldt alle, altså jobbet under de da, i helseforetaket, alle sykehusansatte, og leger og sykepleiere. Men det viste seg jo at det gjaldt jo bare de administrasjonen som i utgangspunktet da har ganske, ofte ganske høy inntekt og høye stillinger. Men sykepleierne, de hadde jo ingenting sånt, for de var jo lengre nede i systemet, og der var det ikke penger til det. Og det er jo interessant for at man på en måte, den refleksjonen er jo ikke egentlig tilsynelaten til stede da, i særlig stor grad før man blir konfrontert med det, fordi at man gjerne sitter ganske langt unna den virkeligheten. Og jeg tror også det er sånn, ja, det er sikkert sånn i mange organisasjoner der på en måte, der man sitter tettere på pengestrømmene. Ja, det tror jeg definitivt, og det er jo, apropos det med julebord, jeg kom til å tenke på to ting der. Jeg husker da, altså, jeg tror veldig mange sikkert arbeidsgivere, ledere, også er liksom litt redd for, liksom havner i situasjonen at man skal bli tatt på hvor mye liksom, det koster for en sånn ting. Det er veldig mange som er flinke og observanter på liksom, ikke, å holde det nede, liksom, to enheter per ansatt, vi er i offentlig bedrift og så videre. Men jeg husker Dagbladet prøvde jo å ta, jeg tror Dagbladet, prøvde å ta for eksempel Petre sitt julebord en gang da. Og da, liksom en overraskende reaksjon, for da tenkte man sånn, her kommer det sånn klassisk NRK hat i kommentarfeltet, det var da Dagbladet hadde kommentarfelt, jeg husker, og da var det sånn at de presenterte frem summen, disse menneskene, og da var det slett mer unisont, nesten støtte i kommentarfeltet fra lytterne som var sånn, ja, men herregud, disse må flott å ta seg et julebord som alle andre bedrifter, dette her var jo en veldig liten, beskjeden sum. Så det er, liksom, det er ikke helt gitt at liksom den der outingen av hva en offentlig avdeling gjør av på en måte budsjettene sine på slutten av året, at det
at den festen nødvendigvis vil få så veldig negativ omtale, eller negativ mottakelse hos publikum da, som lisensbetaler eller altså man kjenner seg igjen i offentlig ansatte, men en gang på en måte det en sånn pampeterskel eller et eller annet spåte når en vinflaske blir litt for dyr eller når restauranten blir litt for posh, så da kikker de inn en sånn type hei, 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 dette, nå roer vi oss litt ned her på standarden. Ja, og det jo litt sånn, jeg har jo tenkt da jeg jobbet med boken, sånn, hvor grensen for det man omtaler, som på en måte virker smålig da, for det man skal, kan man ikke erkjenne at også folk som jobber i en slik virksomhet skal få ta seg en fest. Og, men det tok jo ikke lang tid å finne de eksemplene som var på en måte sånn åpenbart langt over streken. Og så har du jo også de eksemplene der, du på en måte, der det er veldig sånn stort avvik mellom liv og lære. Og det var jo interessant med de sakene vi hadde med FRP's stortingsgruppe. For det har jo vært et parti som gjennom mange år har vært veldig kritisk til offentlig pengebruk, som de mener er unødvendig. Og så har de jo også ofte uttalt seg ganske sterkt om enkelte eksempler som har kommet frem. Og så viste det seg jo da at de hadde enormt mye høyere festutgifter i egen stortingsgruppe, som er fullt subsidiert av offentlige midler, enn det noen offentlige organisasjoner jeg noen gang har klart å få innsyn i har hatt. Og det er jo også en indikasjon på at man kanskje ikke ser bjelken i eget øye. Da. Ja, ja. Du skulle tro at liksom hvert parti brukte den her partikassa si i Gåstein til å feste og... Ja, det gjør de nok. De gjør nok det i tillegg. Dette var jo bare, og der er det jo en del statlige subsidier, men dette var jo de pengene som bare var fra Stortinget da, og overført fra dette gruppetilskuddet som skal støtte opp dette arbeidet som de gjør i nasjonalforsamlingen. Og det er jo en del penger, det er jo ja, nærmere 200 millioner kroner i året, så det er jo en del penger. Altså, men det der når det kommer så på individuelt nivå til reiseregninger og sånt, det jeg ikke skjønner der er at faen, tar du sjansen? Altså, jeg synes jo nesten summen blir absurd også. Altså, hvis det hadde vært liksom at noen hadde ført reiseregninger i de tilfellene som du har vært med å avdekke, sånn, at det hadde vært okay, snakk om kjempe... Altså, det er jo store summer selvfølgelig, men altså, det hadde vært sånn der, oi, dette her... Hadde du investert i summen din og videre, så hadde du virkelig liksom, kunne gjort det stort. Men det, liksom, det kan jo liksom være... Det er store summer, men det kan også være sånn, tar du disse sjansene på vegne av karrieren din for den summen her? Jeg vet ikke, jeg husker ikke helt hva det var med de... to store du har gjort med hun alltid har glemt navnet på begge to, ja. Faktisk i farta her. I ja, det er Hege Haukeland Liadal fra Arbeiderpartiet, ja. Og så er det Masihar Keshvari fra... Ja, takk. Ja, fra Keshvari, han har jo erkjent hva han har gjort, da. Han har jo sagt at han har levert fiktive reisesendinger for 450 000 kroner, og det ble han jo dømt for i tingretten, som en sak som nå er anka. Over mange år, eller? Ja, det var vel over, ja, var det rundt fire år, hvis jeg husker rett. Så det er klart at det er jo... veldig forsettlig, liksom bare gjøre det et år etter, sånn små summer, eller som blir liksom bygges opp. Ja, altså det var jo, i hans tilfelle så var jo ofte summene per reiseregning høyere enn for... andre stortingspolitiker. Det var sånn vi oppdaget avviket, for han hadde... Vi fikk jo et stort datasett med mange, med alle reisende, så vi kunne gjøre sånne avviksanalyser og se sånn, ok, er det noe som skiller seg ut der? Og det gjorde jo han ganske fort, for den hadde sånn veldig generiske oppføringer i fritekstfeltene og høyere summer enn andre. Når det gjelder Hege Haukeland Liadal, så er det en litt annerledes sak. Det er det fordi hun sier at hun ikke har gjort disse tingene med vilje, at det er egentlig bare feil og misforståelser, og akkurat når det gjelder summen så er det jo litt mer komplekst, siden mange av disse reiseregningene, noen reiseregninger sier hun at det er feilførte, da det ikke har vært gjennomført reise, så er det noen ting som er litt mer sånn borderline privat. Men vi har vel sagt at det er reiseregninger for totalt 100 000 kroner, der er en eller annen form for avvik da. Og det kan jo da dreie seg om hele reiseregningen eller en del av den, så det er litt vanskeligere å gi liksom en helt presis indikasjon på hvor mye det er og hva som er på en måte rene feil, ja, skjønner, og så videre. Nei, men hun jobber fortsatt i stillingen sin? Ja da, hun er jo på Stortinget som vanlig. Burde man ikke bli sånn suspendert liksom, bare til det der avklart? Er ikke det hvis det er en viss tilbøyelighet for at liksom, den informasjonen som kommer opp kan være, altså, bør undersøkes da. Bør man liksom suspendere seg, liksom, tas ut av midlertidighet, det der liksom er ordnet opp i?
Ja, det är ju det som är lite intressant med stortingsvärven i Norge, för där kan man ju inte avsättas undantag av hvis man undantar av riksrätt då. Mm. Som jag väl inte tror blivit brukt i Norge sedan 20-talet. Så terskelen är ju hög och vi har ju med börjat att jobba med detta för att i Sverige så har ju journalister gjort den där samma undersökelsen i riksdagen. Och jag mötte kollegor från Aftonbladet som hade börjat med detta och de var ju väldigt överraskade. De har fortalt att stortingspolitikeren inte kan på något sätt avsättas då. För i riksdagen så går ju där var det ju varit en del skandaler. Det är ju de har ju långt fler representanter än i Norge så procentvis är ju omtrent lika många som har varit involverade i olika saker. Men där har ju folk gått av som riksdagsrepresentanter. Mm. Men i Norge så blir man ju sittende. Nå går jo faktisk Keshvari ut av Stortinget, for det er Siv Jensen. Han var jo vara for Siv Jensen, så han går jo ut nå, når hun kommer tilbake. Så det løste seg jo på den måten. Ja, hvis ikke hun har gjort det da? Ja, da hadde han blitt sittende. Han har vært sykemeldt og stort sett siden dette, men han hadde jo blitt sittende ut perioden, så lenge hun hadde vært i regjeringsapparatet. Mm. Og da vet jeg at du er nyhetssjef og journalist, så du skal kanskje ikke mene så alt for mye, men hvis du politikere som sykemelder seg i det krisen oppstår, altså hva tenker du om det? Er ikke det liksom, altså, den påfallende sykdommen? Ja, det er jo, altså, man må jo anta at når de blir sykemeldt, så ligger det en eller annen medisinsk vurdering bare der, og jeg tror nok at alle som har opplevd å stå i en sånn mediestorm, altså det er jo en stor belastning da, for den enkelte. Så, men det som jeg synes kanskje, dette er jo litt sånn selvregulerende, fordi at det er jo på en måte velgerne som vurderer om de synes dette virker legitimt eller ikke. Mm. Det som jeg kanskje synes var mest interessant i det tilfellet her er jo, og det hadde jeg egentlig ikke registrert før jeg begynte å spørre Stortingets administrasjon om det, er jo at stortingsrepresentanten ikke har noen tidsbegrensning i hvor lenge de kan motta full sykelønn. Og det tror jeg nok det er mange vanlige velgere som synes det er litt pussy, for det har jo vært en ganske stor debatt om sykelønn og hvor på en måte gode ordninger de fleste arbeidstagere har. Mm. De fleste kan jo motta full lønn i opp til et år, og så må man over på en eller annen form for stønad. Exakt. Men for Stortinget så gjelder faktisk ikke det. Så hvis man er sykemeldt i mer enn et år, så vil man fremdeles få full lønn på Stortinget, og det er jo 987.000 kroner i året. Så jeg vil kanskje tro at for mange velgere så vil nok det oppleves som overraskende og kanskje litt provoserende, men det som du sier, jeg har, det er ikke min rolle å mene noe om dette. Jeg forteller folk hvordan det er, så får de også gå på en mening, men det er klart det er jo ganske lett å se ofte hva folk flest tenker om disse tingene da, hvis man følger med i sosiale medier og kommentarfelt. Mm. Og litt sånn på en måte, hvis et av liksom hovedmålene for Stortinget er å få ned ganske viktige demokratiske ting som politikerforakt, og hvis det er på en måte statistikk som tyder på at det er voksne, så er jo, herregud, det er jo sted å starte. Og rett og slett gjøre den stortingsansatte mer lik borgeren. Det er jo helt opplagt at det er jo et veldig, veldig enkelt sted å starte for å på en måte gjenreise den tilliten som kanskje renner litt ut i sanden. Da. Ja, og det er jo dette med tillit, det er jo ekstremt viktig. Og jeg husker jeg leste en forskningsrapport som er, den er noen år gammel fra 2010, hvor noen hadde beregnet hvor mye mer bruttonasjonalprodukt ville vært i ulike land hvis de hadde hatt like høy grad av tillit som Sverige. Den kan man kanskje sammenligne oss litt med Sverige, eller man kunne i hvert fall det den gang. Og bare på det afrikanske kontinentet så var vel beregningen at man ville få en 500% økning i på en måte inntekt per innbygger da, hvis man hadde hatt samme grad av tillit som i Sverige. Og det sier jo noe om hvor ekstremt lønnsomt det er for et samfunn å ha høy grad av tillit, og hvor ekstremt mye man taper på at det motsatte skjer. Så, sånn sett så er det jo viktig å sørge for at man ivaretar det. Mm. Og det er litt vanskelig å vite liksom, hvor stor effekt disse sakene egentlig har på folks oppfatning. Jeg har jo ikke sett noen sånne undersøkelser som viser at det er en veldig stor kollaps. Mm. Men det er klart at det er jo
vi ser jo av engasjementet på de sakene at det er veldig mange som reagerer sterkt på det, og jeg har aldri jobbet med noe som journalist som har skapt så stort engasjement blant leserne som de sakene om, om Stortingets pengebruk og, og disse reiseregningene. Så det er klart at folk får jo med seg dette, og de reagerer på det, og veldig mange kan også relatere seg til det jeg tror mange opplever som en sånn at der har det hatt større, en større avstand da, mellom de folkevalgte og veldig mange vanlige arbeidstagere, der gjerne mange opplever at det er mindre penger i ulike deler av offentlig sektor, det skal kuttes og spares inn, ulike velferdsordninger er under press, samtidig som det er helt andre ordninger og rammer for de som sitter øverst opp og definerer rammene for alle andre. Og det er nok noe som jeg tror man skal på en måte være oppmerksom på da. Jeg tror det er definitivt, og det at de altså dikterer sine egne premisser når de går av, eller faller ut av Stortinget, når de skal pensjonere seg, altså alle de ordningene der er jo ikke noe en vanlig borger kan sammenligne seg med. Altså, det, man fronter jo, det, jeg tenkte litt på dette, jeg har lest gjennom boka di i dag, og tenkte på sånn, det man hører stadig er jo at stortingspolitiker skal jo ikke tjene så veldig mye mer, altså man alle aksepterer at de tjener litt mer enn en gjennomsnittlig norsk lønn, men hva statsministeren tjener selvfølgelig mer enn resten og sånn, men det er ikke liksom avskrekkende lønninger på, norske, på noen som sitter i Stortinget. Men samtidig så er det jo da ekstremt mange gullkantede ordninger under det der, som jeg tenker sånn, dette her er jo alle kompensasjonsordningene som man kan si ut av at her, lønningene her er på et edruelig nivå, og så ligger alle disse her ekstremt ja, gullkantede ordningene i bunn når du skulle falle ut fra Stortinget, og, eller ja, bli sykemeldt, som du nettopp er nå, eller pensjonere seg, og så diverse ordning på at du kan gjøre det tidligere enn folk flest, mener jeg du skrev. Ja, altså Stortinget har jo hatt en, før hadde det jo en veldig gullkantet pensjonsordning der, jeg lurer på om det var, hvis du hadde vært på Stortinget i tre perioder, så fikk du 66% av full lønnsutbetaling, liksom, så i all pensjonsalder. Og så har de fått et inn, sånn litt mer komplisert system nå, som jeg ikke husker alle detaljene i, men det var noen som regnte litt på dette for noen år siden og kom frem til at det fremdeles er betraktelig mye bedre enn det de fleste arbeidstagere har. Så det fremstår i alle fall som en del av bildet, og det er jo klart det er jo det. Liksom mange av de reaksjonene som har vært på de sakene er jo sånn, ja, men når de først har så relativt sett da, god lønn eller godtgjørelse, er ikke det, bør ikke det være nok? Trenger de virkelig bruke så mye penger på fest? Trenger de virkelig disse ordningene? Altså er der ingen på en måte begrensning i det? Og jeg tror hvis du ser på en måte på i europeisk målestokk, så er jo de lønningene på Stortinget relativt sett til resten av befolkningen ganske beskjedne. Jeg tror Italia ligger på topp med sånn vanvittig mye høyere lønninger per parlamentariker enn en andre land. Men det er klart at Norge er jo et egalitært samfunn, og det er jo kanskje logisk at det skal være sånn. Så man må jo være litt forsiktig da med på en måte hvor, hvordan den avstanden utvikler seg, og hvordan den oppfattes av, av folk flest. Da. Det er bare politikerforakt biten min. Jeg har tatt så ekstremt seriøst hvis jeg liksom bare får innsiden av huset der, for det er liksom ikke... Det er en farlig trend og som liksom kan fort bli få en sånn, ikke en linær kurve, men den veldig raske kurven. Hvis liksom, ja, ting går som det går. Da. Det er, men tilbake til det vi snakket om i starten, at det er jo disse tingene her som sikkert også klikker best og folk engasjerer seg mest i, er jo disse reiseregningene og ikke minst fallskjermer og sånne ting også. Men så er det jo det som er morsomt med Stortinget vi først er inne på der, så det er jo et av de her, skal vi si, mega budsjettsprekkprosjektene er jo Stortingsgarasjen. Fordi, kunne du forklare kjapt bare for de som ikke er helt på en måte up to date og vet hva det går i der? Ja, det var jo, dette startet jo, ja, dette har jo blitt en sånn stor politisk skandale som har rullet godt i noen år, men det startet jo i 2011. Stortinget er jo, for de som ikke har vært i Oslo eller vært på Stortinget, så er jo, de fleste forbinder jo Stortinget med stortingsbygningen. Ja. Men det er jo mye mer enn det, det er jo flere bygninger i området rundt, som er knyttet sammen med sånn tunnelsystem under bakken, der det er kontorer og møterom som brukes av både stortingspolitikerne, og de har jo ganske store apparater med rådgiver og sånn, så det er jo ganske mange hundre mennesker da, som skal ha plass rundt der. Og en av disse bygningene er Prinsens gate 26, som er en sånn fin, gammel, klassisk Oslo bygård, som
har varit i bruk av Stortinget i många år och den började bli då lite utslett så i 2011 så mötte Stortingets presidentskap en del i administrationen och de blev enige om att de måste börja med en uppgradering. Och det började väl egentligen att man skulle ha en sån överflödig upphussing och göra något med brandvarningsanlägg och sånt. Och jag tror de första anslagen var sån 136 miljoner kronor. Mm. Och så var det någon som kom man in på att man gärna borde ha en lite större uppgradering och att det gärna borde byggas ett nytt post- och varumottag under backen. Och så utvecklade sig till att det post- och varumottag, det var någon av de gårdägarna då som inte ville ha nedkörseln till det post- och varumottag rätt ut för sina byggningar. Och då kom ju administrationen upp med det att man kunde bygga en sån lång tunnel då mitt i Oslo centrum under backen ner till Rådhusgatan. Alltså undgick man det problemet, men allt detta är ju väldigt dyrt då. Det var grav i backen i Oslo centrum är ju det extremt kostnadsdrivande. Det är ju alunskiffer och ledningar och kablar och rör och allt möjligt. Det centrala delen av Oslo. Ja, detta förstår ju alla. Alltså själv med jag har ju några ingenjörer där, men jag vet ju att hvis du ska grave ja. I Oslo centrum så vill det ta tid och kosta pengar för det kan vara mycket rart som dukker upp. Men det som skedde var ju att att disse idéene då och planerna blev aldrig utredda skickligt. Ja, detta är lite tekniskt men det är ju liksom nödvändigt likväl för på grund av alla såna koko budgetöverskridelser i stora offentliga projekt genom 80-90-talet så blev det vedtatt ett lovverk som gjorde att man ska så kallt kvalitetssäkra alla stora projekter som kostar mer än om det 600-700 miljoner kronor. Mm. Och då ska man leja in konsulenter och så ska man ställa sig frågor många gånger, men tränger man verkligen detta och må man verkligen göra det, är detta en god idé och ska man göra det sån? Och så ska någon kunna säga hvis det är en dålig idé, detta är en dålig idé eller det blir för dyrt för att undgå såna stora kostnadssmällar. Men det gjorde inte Stortinget. De bara valgte att inte göra det. För de mente tydligvis att de hade god nok kunskap om detta själv. Och det hade de ju åbenbart inte. För det som skedde de nästa åren var ju att kostnaderna för detta projekt bara ökade hela tiden. Från 600 till 800 till 1 miljard till 1,6 miljarder. Och så blev det 2 miljarder och det ändte väl nu på 2,3 miljarder. Och det är på något sätt de tallen i sig själva är uppsiktsväckande, men om man läser Riksrevisionen sin genomgång av detta byggprojekt så är det ju för exempel sådana exempel på att det blev byggt plast till en drygt många miljoner kronor på byggplast till en sån scanner som skulle scanna bilar. Mm. Och när den äntligen var byggd så var det verkligen ingen som minns så att de trängte en sån scanner likväl. De hade egentligen inte pengar till det. De hade inte folk som kunde bruka den, så det blev ju aldrig köpt någon scanner, men då hade man bara liksom en plats till den utan någon scanner. Och det bara är en sån genomgående historik där man bara liksom, det är ingen som drar i bremsen någon gång. Mm. Och Riksrevisionen sa ju att de hade inte funnit ett enda exempel i hela genomgången av detta projekt på att någon hade prövd att finna måder att spara pengar på. Och det är ju ganska fascinerande med tanke på att detta är landets nationalförsamling som bestämmer hur det ska överföras pengar till alla möjliga verksamheter i landet. Och det ändte ju upp då med både att stortingspresidenten och stortingets direktör måtte gå av, så det fick ju på något sätt synlåtande någon konsekvenser. Mm. Men det blev väldigt dyrt. Blev han genvalgt först för han måtte gå av? Jo, det blev väl en slags sån mistillitssak där väl var KrF som sa att de vad han heter han Olek Olemic Thomasen. Ja. Det var ju den tunnelen var väl det var någon som gav den där tunnelen sån Olemics undergång namn. Men det som jag synes är lite morsomt är ju att det kanske många inte vet är ju att det finns väl redan en stortingsgarage för detta byggprojektet. Den ligger under Eidsvolls plass föran Stortinget, den blev byggd 80-talet. Och där kan ju alla politikerna parkera och sån, massa parkeringsplatser. Som är sån kupark typ ting. Ja ja, det är som ja. Du kör ner och så där. Och där har jag lagt ett post- och varmottag, så där är ju som där var ju post- och varmottag från förr. Så jag har ju lurt lite på visst Stortinget har ju vetat att man ska bruke Digipost og mer sånn digitale hjelpemidler, så at de har fått så mye post at de trenger enda postmottag. Det er sikkert litt overraskende. Men der er det jo en garasje, og den ble bygd på 80-tallet, og da var det jo en del problemer, og det ble litt dyrere og sånn, og det var jo en litt sånn vanskelig grunnforhold. Og Stortinget, nei, Riksrevisjonen fant ingen spor til at noen hadde prøvd å lære noe da, av de feilene som ble gjort i det prosjektet før de begynte på dette. Mm. Så det er litt sånn, man lurer jo litt på da, hva
Hva skjedde? Hvordan kunne det gå så galt? Er ikke det liksom gjennomgående med alle de tingene du har undersøkt, og de her største milliardsprekkprosjektene, at man mister kontroll på tidsstyringen? Det er et par fellesnevnere du nevner der. Som, ja, jeg lagt jo, da jeg skulle lage boken, så lagt jeg en tegning, den originale tegningen, med en teori om sløserisiko. Ja, jeg kan ta hvis du prater, så skal jeg ta holden opp på kamera her. Det er viktig at du må bare si noe, så den switcher over på deg. Ja, nei, det er jo en tegning som, der jeg har prøvd å sammenfatte de viktigste grunnene til at jeg mener at det går galt i store prosjekter, og det er jo en kombinasjon av høyt ambisjonsnivå, manglende kompetanse, masse tilgjengelige penger og masse politikere. Og de fire faktorene der er jo Stortingets byggeprosjekt et veldig godt eksempel på, for du får jo ikke mer politikere enn Stortinget, det er jo helt fullt, huset er fullt av det. Og penger hadde jo nok av, for de bevilger de jo selv. Inkompetanse var jo veldig åpenbart, siden de ikke klarte å styre prosjektet, og ambisjonsnivået ble jo bare høyere og høyere underveis. Så jeg synes jo egentlig at det er et ganske godt eksempel på det liksom at den... Ja, dette er jo ikke veldig avansert forskning, jeg skulle ikke påbero på meg at dette hadde stått seg gjennom en eksamen på Blindern, men jeg ser i alle fall at det er ganske mange prosjekter der disse tingene sammenfaller. Da. Det er veldig mange av de samme tingene som går galt, og det er veldig ofte den kombinasjonen av at man har veldig mye penger å bruke, høyt ambisjonsnivå, ikke helt forstår egne begrensninger, og ofte er det jo da konsulenter og folk i bakgrunnen som lurer og er veldig innstilt på å ta imot disse pengene fra folk som ikke helt vet hva de driver med. Her er det så mye å ta tak i fortløpende, altså, men det bare det med konsulenter, tror du, er det liksom sånn når man bare sitter og ser på hverandre rundt et møtebord og vet at det begynner å nærme seg 7-siffra, 8-siffra, 9-siffra, sånn, skal vi, jeg kjenner en i PwC, jeg kjenner en i First House, kanskje vi skulle bare fått liksom en kjapp prat med dem og høre hva de tenker om det her? Ja, jeg tror det er liksom sånn det starter. Jeg tror det er sånn vi trenger hjelp. Det var i politidirektoratet at de hadde leid inn et konsulentfirma som skulle utrede hvorvidt politidirektoratet hadde god nok egen kunnskap om IKT-kompetanse. Og det innledde konsulentselskapet sa at dere trenger ekstern hjelp, hvorpå de da ble innleid. Og det der er jo ikke en uvant problemstilling, da dette Flexus-prosjektet i Oslo, som var en sånn fadese på 400 millioner kroner, der leide jo Oslo kommune inn en leverandør som konsulent for å vurdere om det var hensiktsmessig å skaffe den type elektroniske billettsystemer som den leverandøren fikk kontrakt på å levere. Og det er jo ikke så overraskende at leverandøren som leverer elektroniske billettsystemer mener det er en god idé at man kjøper elektroniske billettsystemer. Og det er klart, det man kommer i den situasjonen der, da må man jo være ganske desperat da, hvis man tenker at det er en god idé at man leier inn noen som har en så sterk egen interesse i det. Samtidig så er det jo sånn, hvis du ikke har god nok kunnskap om noe, så er det jo naturlig å leie inn ekstern hjelp. Men det vi så, sånn som i Stortingets byggeprosjekt, er jo at de leide jo inn konsulenter, men de bestemte likevel at de skulle ha på en måte prosjektstyringen selv, selv om de åpenbart ikke hadde kompetanse på det. Og det er jo ofte der det går galt, altså man leier inn folk til å gjøre ting, men gir de kanskje ikke helt tydelige oppgaver om hva de skal gjøre. Og NAV hadde jo et sånt stort IKT-prosjekt som havarerte for noen år siden, og der leder de jo en masse konsulenter. Og da ble du leden av andre konsulenter for å finne ut hvordan effektiviteten i de konsulentene som var leden var. Og der var jo konklusjonen at de hadde masse konsulenter som ble brukt til å løse oppgaver som det aldri ble noe av. Altså man hadde så dårlig prosjektledelse at folk bare satt og jobbet med ting som aldri skulle realiseres. Og man hadde gjerne liksom 2-3 mellomledere som på en måte bestemte hva en teknisk konsulent skulle drive med, og så fikk de 3 forskjellige beskjeder, og det... Da hjelper det på en måte ikke å leie inn ekstern kompetanse. Men det er jo liksom risiko på dette på mange nivåer. Da. Ja, men det er igjen da, det er jo det at hadde beslutningstakerne der sittet med en slags, dette er litt interessant, dette er jo veldig mye større, og da, jeg vet ikke om du kjenner til forfatteren Nassim Taleb, som jeg er veldig fan av, som har en bok som heter Skin in the Game. Så da handler det om folk som bevilger, eller... Basically, for å si det veldig kort, da, det er at folk skal ta sin egen risiko. Da.
at de beslutningene og de tingene du gjør, skal, du skal ikke legge risikoen over på andre, det, så du skal ha full risiko selv. Altså, hvis du sitter i en sånn type byråkratstilling, offentlig stilling, så skal du da i hvert fall ha en kostnad for å faktisk gjøre en dårlig jobb, og du skal også ha en, kanskje en god ordning for å gjøre en god jobb. Og det er jo liksom, gjennomgående liksom, fraværende i alle de prosjektene her, og, sånt, og det er jo til... jeg kom på, tenkte på en sånn... en gjest jeg hadde tidligere inne her som heter Halvor Fossli, og så nevnte det at det, han kalte jo Norge for at vi er jo oljedopa, som er jo litt sånn skarpt og interessant ord, for det kan jo også settes i sammenheng med det her, at i og med at vi har så mye penger, at det er vanskelig å ta innover seg liksom, hva de her overskridelsene faktisk sier i store hele, hva er summene, så er det... er det artiklene og historien som kommer opp er jo kritikkferdige, men det er vanskelig liksom, å sette seg inn i på en måte hvor store summen er, da, og kanskje også de som er involvert også ikke kjenner den kostnaden eller den skammen av å bruke de store pengene, i og med at det er et, fra en så ekstremt stor pengebinge, at, og at det er en slags historie på ganske store sprekker gjennom siden 80-90-tallet, at det, det går bra med de involverte, virker det som, da, om det er... holdning til det. Ja, det er jo veldig ofte sånn når man har disse hendelsene, store kostnadssprekkene og sånt, at det er noen som gjerne må gå da, i alle fall på papiret. Ja. Men så er det jo liksom, kan man skille mellom det som kanskje er på en måte det som er papirkonsekvensen og som er faktisk opplevd konsekvens da, sett fra sånn velger- og skattebetalerperspektiv. Og det som ofte skjer er jo at lederne må gå av, men de blir spesialrådgivere, beholder samme lønn. Mm. Altså de får på en måte ikke sparken da, i praksis. De blir bare på en måte overført til, til et annet sted. Mm. Og så kan man jo si det at for noen så er kanskje det i seg selv et fall å liksom miste det ansvaret, men, mm. men jeg tror nok at for mange skattebetalere så vil jo det på en måte at noen har hatt det direkte ansvaret for at mange 100 millioner kroner er tapt. Mm. På en måte som ganske enkelt kunne vært unngått hvis man hadde gjort en skikkelig jobb, at de på en måte bare flyttes til en annen plass hvor de kan sitte og motta 1,2-1,3 millioner kroner i år uten ansvar. Ja. Det tror jeg veldig mange synes det var, jeg tror jeg mange vil synes det er vanskelig å forstå. Ja. Og jeg, det er jo også noe som de summene er som er abstrakte, og jeg har jo liksom i boken prøvd å på en måte visualisere dette med noen sånne bilder som kanskje er litt mer lettere for folk å forstå da. Mm. Og sånn som dette NAV-prosjektet der man rotet det til, der mener jeg det var rundt 340 millioner kroner som var tapt, og det er jo en sånn helt absurd stor sum det også. Ja. Men hvis du da hadde sett det i et IKT-perspektiv, så kan du jo da kjøpe helt nye MacBooker, og så kan du legge de fra Ullevål stadion og ned til operan, mm. Mm. og så kan du sette deg inn i en veivals, og så kan du kjøre over alle, og da har du liksom rotet og ødelagt MacBooker for like mye penger som det man har tapt i det prosjektet. Og så er det jo litt interessant nå med denne trygdeskandalen, fordi jeg tror den kommer som en sånn ekstra faktor som gir et nytt perspektiv til veldig mange av denne typen saker. Mm. Fordi man ser jo da at, for alt dette handler jo om å fylle midler, sant? Det er jo, man vil jo på en måte ta folk som prøver å tilrane seg offentlige midler ved trygdemisbruk. Og det får jo da konsekvenser, har vi sett, i form av fengselsstraffer for beløp på gjerne et par 100 000 kroner. Mm. I det tilfellet her også, det er en del eksempler på at man da har blitt ilagt fengselsstraff uten at det finnes juridisk grunnlag for det. Mm. Men likevel så tegner det et bilde av at man straffer folk hardt for misbruk av fellesskapets midler på en side av spektret, men samtidig så gjør man ikke det på den andre siden av spektret. Mm. Og så er det klart at det er jo stor forskjell på disse sakene og fortsette og sånt, hvis man prøver bevisst å tilrane seg offentlige midler, at man er ansvarlig for et prosjekt der, på en måte, der man på grunn av manglende styring har rotet vekk masse penger. Mm. Men det må jo være en slags opplevd konsekvens hos folk i disse typene saker, hvis man ønsker å beholde tilliten til til statsinstitusjonene og prosjektstyring, og det tenker jeg er, der er det en balanse da, som er krevende, og det er også sånn, hva kan man gjøre med det? Det å gi folk
med mye ansvar, høyere lønn, men ingen etterlønnsordninger, kan jo være en mulighet, men det må jo være i alle fall en eller annen form for konsekvenskultur, da. Og den er det jo veldig sjeldent man ser i Norge. Mm. Den topplederen bør jo også være sånn, sitte i den stillingen og vel vite om at det ansvaret som hviler på skuldrene er i den størrelsesorden, da, at man må ta konsekvensen av å... Men det er jo liksom det som er, ja, enten så går man over i den her senior-rådgiverstillingen som du ser stadig vekk, da, og som det er liksom, du får nesten følelsen at er du toppleder i offentlig sektor, så er det liksom en del av nye adelen, da. Du kommer liksom aldri ut av det gode selskapet, nesten uansett hva du gjør. Jeg vet ikke om det er fordi at liksom stillingsvern er så sterkt i Norge, eller om det er liksom offentlig ansatte, det skal så mye til å sparke det. Jeg hørte en amerikansk, altså nå det blir jo helt på siden, da, men at i USA så, husker ikke hvilken sammenheng det var vel med Homeland Security, at det var folk de hadde på lønn som de ikke ville ha på jobb, fordi det var så dyrt å gi dem sparken gjennom rettssystemet, at det var billigere å bare gi dem lønn og ikke sende dem på jobb. Da. Og at det er, altså, er det liksom en av grunnene, tror du, det at man ikke blir kvitt da, de dårligste i poolen av ledere i offentlig sektor. Ja, der er jo et sterkt stillingsvern i Norge, og det er jo spesielt sterkt for ansatte i embedsverket. Mm. Og så har det jo vært, og det er jo litt sånn interessant, for de har jo vært gjennom mange år politikere fra alle deler av spektret som har reagert, da, som jeg sier, mediebransjen sterkt på disse eksemplene som hele tiden kommer til overflaten om etterlønnsordninger og sånt blant statlige toppledere. Mm. Men de gjør jo ingenting med det. Og hva som er grunnen til det er jo, altså det er jo selvfølgelig mulig å gjennomføre lovendringer, men samtidig så er jo det klart at det å bygge ned stillingsvernet til offentlig ansatte er jo kontroversielt og vanskelig. Mm. Så det virker jo som det på en måte er, det er jo ingen reell politisk vilje til å gjøre noe med dette. Mm. Men det er jo samtidig vanskelig kanskje å finne den balansen mellom å ivareta et stillingsvern og sørge for at jobben er attraktive nok, sørge for at de har gode nok lønnsbetingelser til at man får en riktig folk, samtidig som man klarer å ivareta en annen form for konsekvenskultur. Men det er i alle fall åpenbart sånn som det er nå, da, så er jo den risikoen man tar personlig i en offentlig lederstilling er jo veldig, veldig liten. Og da er spørsmålet hvor stort er insentivet til å lære av andre sine feil. Mm. For det er sånn som disse byggeprosjektene, IKT-prosjektene, det er jo de samme feilene som blir gjort gang på gang på gang på gang på gang. Mm. Og det indikerer jo at ingen egentlig har hatt noen veldig sånn sterk vilje til å sette seg inn i hva man bør unngå for å unngå at det går galt igjen. Så det er liksom noe med det insentivet da, som ser ut til å mangle. Og denne konsekvenskulturen som kanskje ikke er så veldig sterk i Norge. Nei, det er jo altså, noen måter man kunne gjort på, som også jeg tror sånn, helt fra utsiden, fra en vanlig borger, ville sett ut som en veldig rettferdig ting, er jo det at hvis det er veldig vanskelig å si folk, så er det jo veldig rart at man skal gå rett over en ny topplederjobb, nesten altså, forbi en søkebunke, eller noe som, altså, det nesten bare står en jobb klart der. Du ser jo aldri at en toppleder går ned og liksom, skal gjøre kontorarbeid, eller bli sekretær, eller altså, gjør et vanlig gulvarbeid. Da. Og det er, jeg vet ikke om det henger sammen med at det ikke går i forhold til at faktisk har man en lønn, en grunnlønn, så er det den grunnlønnen man har uansett. Man går aldri ned i lønn nesten uansett. Da. Og det er jo at når man ansetter ledere, så gir man så er det jo grunnlønnen ekstremt høy. Da. Om man kunne innført en lavere grunnlønn og liksom, gitt toppledertillegg, om det kunne liksom vært en løsning. Da. Så på en måte at når du forflytter deg i systemet, kommer høyere opp systemet, så øker dette toppledertillegget, og når du mister lederstillingen din, så mister du dette tillegget her, som jo prosjektledere gjør i mange statlige bedrifter. Det er jo bare et midlertidig tillegg som du har mistet hvis du ikke er leder lenger. Så det er jo, ja, nå tenker jeg bare høyt her, men det er, ja, det er jo, folk vil se en klarere konsekvens og et mer rettferdig system enn det som er nå, da. Ja, altså da jeg jobbet med boken, så snakket jeg litt med forskjellige folk om disse tingene, og det var ingen som hadde noen sånn veldig godt sånn åpenbart fasitsvar, men at man må ha en eller annen form for modell der man
har en skalering av lønnen, og der på en måte, der faktisk er et skille mellom det å ha ansvar, det man tjener da, og det man blir sittende igjen med hvis man må ta konsekvensen av at man ikke har gjort jobben sin. Det fremstår vel sånn ganske åpenbart at hvis man skal ha et insentiv til, til å lære av feil og sørge for å gjøre en best mulig jobb og være mest mulig bevisst på det, så må man ha en eller annen form for ordning der man i alle fall går litt ned i lønn da, hvis man går ut av en lederjobb. Og i praksis så fungerer det jo sånn i dag at veldig mange går til det som kalles retrettstillinger med samme lønnsnivå som de har hatt. Og det er jo ofte ganske gode lønnsbetingelser. Og rådgiverstillinger, er det en sånn type ting man også kan sette opp litt sånn etter behov? Hvordan fungerer det egentlig? Det er jo sikkert veldig forskjellig fra institusjon til institusjon. Jeg husker at det har vært noen sånne saker der ulike toppledere har gått av, og så har forskjellige journalister prøvd å finne ut hva slags arbeidsoppgaver de egentlig skal ha når de går over til disse rådgiverstillingene. Og, ja. Det er veldig ofte ganske vagt hva de skal drive med, så jeg tror nok at det sitter en del spesialrådgivere som tidligere har hatt lederoppgaver uten noe sånn veldig åpenbar portefølje. Ja. Men det er jo klart at de går jo ofte inn i ganske anonyme roller, og det å på en måte prøve å finne ut hva de driver med kan være vanskelig det. Er det på det samme på lokalt nivå, opplever du av det du fant ut av din research, at i kommuner og sånt, for det tilbake til han, min favorittmann Nassim Taleb, han har jo en tese på det der som man ofte bruker Schweiz som eksempel med små kommuner og fylker som hvor det er veldig lokal styring og at politikere har mye mer innflytelse lokalt, noe som også gjør at velgerne at de konsekvensene de politikerne gjør lokalt, de får mye større de beslutningene politikerne gjør lokalt får mye større konsekvenser hos lokalbefolkningen, at også det bærer en større kostnad å se lokalbefolkningen i øynene og gjøre liksom riktige beslutninger enn det er liksom å gjøre det i et større regionalt eller nasjonalt nivå da. At det er men jeg mener jo å lese denne boka di sted at det er jo tilfeller liksom, på kommunalt nivå også at man bare blir flyttet mellom poster og at det ikke nødvendigvis er sånn så mye skam da, å gjøre feil på kommunalt nivå i forhold til statlig nivå? Nei, altså det virker ikke, sånn som i de eksemplene jeg har sett på, så virker det som det er ganske mye kostnadsdrivende greier som skjer i kommunen også, og at det er mange eksempler der også på uforsiktig offentlig pengebruk. Og ofte så handler det kanskje litt mer der om at man tar politiske beslutninger som er ment å gi på en måte kortsiktig gevinst politisk. Norske kommuner har jo en sånn enorm fascinasjon for kulturhus og badeland, ja. som er en sånn... Hva skjer med det egentlig? Ja, nei, det er jo, men det er klart, hvis du bygger kulturhus og badeland, så bygger du jo et signalbygg som er veldig synlig, og det er jo, altså det er jo vanskelig på en måte å være imot kulturhus, sant? Hvis du får det til å funke, du har jo bibliotek, og det er kanskje i tilbud og konserter og masse gøy som skjer, og badeland er jo ingen som ikke synes badeland er gøy. Men da er det jo, men nå skal du være en ganske på en måte tilstedeværende, kritisk og bevisst borger for å tenke sånn, ja, ok, på badeland, men hva kunne de pengene blitt brukt på i stedet for, som ville på en måte vært liksom, det er sånn salatsjokolade, sant? Vi trenger salat, men det er godt med sjokolade. Og det er jo det som ofte, mitt inntrykk er at det er ofte det som skjer i kommunene, at man har en veldig usunn økonomistyring for det man ønsker på en måte å liksom skape kortsiktige gevinster som gir politisk uttelling, og som man kan på en måte bli en populær ordfører, og som blir klapp på skulderen på lokalbutikken og ser at det var skikkelig kult med det kulturhuset. Så det tror jeg er på en måte en del av bildet der. Og så er det nok også sånn at i de tilfellene der på en måte man åpenbart går på en skikkelig smell, så må man jo også leve med det at du møter folk på lokalbutikken og på en måte må svare for det. Det blir glemt på en måte også. Det er liksom det forsvinner fortere enn det bygget som står igjen som et praktbygg. Ja, og så er det nok også gjerne at spesielt i små kommuner der folk kjenner hverandre godt, så er det jo kanskje også at det er veldig mange, hvis det for oss som sitter i Oslo og er journalister, så vil jo ofte sånne spørsmål knyttet til nepotisme og habilitet og sånt, være viktige. Men i mindre kommuner så kan det jo nok hende at mange innbyggere tenker at det er bare sånn det er her. Folk kjenner hverandre, og det
at liksom rådmannen har gått opp i lønnen og kjenner den personen tok vedtak eller at noen har fått en byggetillatelse fra noen de kjenner. Altså det, disse tingene her kan jo vel gjerne lettere å forstå for de som bor i kommunene enn når man ser på det med et kritisk blikk fra utsiden. Mm. Men det der er jo nesten går igjen på både kommunalt og statlig nivå, det der med at det ingen som enda har tatt den posisjonen liksom, vi er kuttpartiet, vi skal kutte i offentlige budsjettene, vi skal få ned kostnader. Altså det er, for det er et, virker for meg et årlig kappløp hvem bevilger mest til de riktige tingene, og så prøver de å sakse mest mulig så forbi går i stillhet, fordi det spillet der kan jo ikke fortsette. At man kapper seg om og hvem er det som bevilger mest til hva, og det er jo det eneste man får liksom en slags politisk case også. Det er, og jeg har jo tenkt det mange ganger i forbindelse med, som jeg har snakket med han, veldig populær på Facebook, han sløseriombudsmannen, som jeg også har nevnt flere ganger. Jeg tror jo det han for øvrig han driver med, for dere som ikke vet hva det er en Facebook-side som da er basically på en ganske lett og humoristisk måte tar for seg nesten hele boka du har skrevet, skattepengene som forsvant, så gjør han det i en slags ja, Facebook videre poster, mye nettartikler om offentlig sløsing, om offentlige bevilgninger, det er mange kunstnere som får kjørt seg der, politikere. Og han begynner å få liksom litt sånn distribusjonsmakt, han har 50 000 følgere, og han blir sitert av både kunstnere og politikere, så han har liksom mer og mer innflytelse, da. Kanskje mer enn han liker. Jeg hadde en øl med han for øvrig her om dagen. Skjønte at du også har møtt han på et eller annet tidspunkt. Ja, og det er jo veldig greit å bare understreke at jeg har fått mange spørsmål om det, om jeg og denne personen er samme. Og du har spurt om det er deg? Ja, det er mange som har spurt om det. Jeg har avkreftet det. Det kan, jo så, det kan jeg også avkrefte. Og det er jo bra. Mm. Nei, altså, det er jo viktig. Han presenterer jo ting på en veldig lettfattelig måte. Og Men til det du sier om liksom den der pengebruk-galoppen, ja. Så er det er jo vel en produktivitetskommisjon, helt vel en sånn kommisjon som ble satt ned for å se på måte bare fremtiden økonomisk for Norge. Og alle sier jo liksom at vi må på en måte redusere offentlig forbruk, mer effektiv offentlig sektor, og fallende oljepris og internasjonal konkurranse og eldrebølge og sånt, det er liksom skummelt. Mm. Så, og alle sier det sånn, ja, men dette må vi gjøre noe med. Og så er jo på en måte, fra år til år, så skjer det jo ikke så mye. Men så er det klart at de tingene som på en måte virkelig måned er jo sånn de store kuttene, de store reformene, men det som jeg har vært litt opptatt av når jeg jobber med denne boken, er jo at det er sånn for hver krone da, du bruker på noe dumt, så er det faktisk en krone mindre å bruke på noe fornuftig. Mm. Så man må liksom begynne med den bevisstheten da, og bare det at den i så liten grad er til stede for så veldig mange politikere og offentlig ansatte, indikerer jo på at man har et ganske utfordrende utgangspunkt for å på en måte i det hele tatt forstå at og i Norge så er penger en begrenset ressurs. Mm. I likhet med oljen som alle disse pengene kommer fra. Ja, og jo, vi henter jo bare mer og mer penger fra oljefond også hvert år inn i budsjettene, gjør vi ikke det? Jo, det har vel vært en jevn økning nå, og så var det vel også noen tall nå som var litt interessante, nemlig andelen offentlig sektor utgjør av bruttonasjonalproduktene har jo også økt gjennom liksom alle år. Også under borgerlig regjering. Ja, det er jo det som er litt interessant, for det er på en måte tilsynelatende en utvikling som man ikke klarer å snu da. Mm. Som indikerer at man på en måte hele tiden bruker mer penger for å oppnå ulike politiske mål, og det er ja, det virker vanskelig å snu dette. Det er nettopp det jeg synes er interessant, fordi det han sløseriombudsmannen gjør veldig bra, at han er jo også en av, litt sånn som dere, bare på et litt, skal vi si, sosiale medienivå, at han er den stressfaktoren for forskjellige sektorer som får bevilget penger og opp til politikernivå og sånt. Men jeg mistenker jo da at folk er mer og mer opptatt av det her, og så mer blir også mer og mer bekymret på en måte hvor skal liksom det her stoppe med alt fra liksom kommunale nye badehaller, som du sier, til konserthus. Altså folk skjønner jo at dette her finansieres jo fra deres egen lomme og fra kommunene, som jo også har
pådrar sig mycket gäll upp en morgon och liksom, jag tror folk mer och mer får ögonen upp alltså, att nå må man börja sätta en strek snart för det här, men det är lite vanskligt att veta som en väljer också för det är ju aldrig någon avstämning lokalt på om ska vi ha badeland eller inte, ska vi ha detta konserthus eller inte. Det är ju nästan umuligt att se vilka partier eller konstellationer i kommunen som är intresserade av att få det här till då. Så man stämmer ju på de man stämmer på så kommer dessa institutioner, de stora byggen och projekten liksom oavsett vad man gör då som väljer. Ja, det är ju eller det är klart man ska ju följa ganska gott med i lokalpolitiken för att få med sig alla vedtag som på något sätt implicerar offentlig pengebruk. Mm. Och inte minst detta på något med hur man finansierar ting, det är ju med gälls att ta upp stor gäll är ju ett exempel på det var väl ett badland kulturhus uppe i Nord-Norge där man gällsfinansierade det i så stor grad att man omtrent inte hade pengar att driva kulturhuset efterpå på grund av att det, de löpande kostnaderna för att betjäna gällen var så stora. Mm. Och sådana exempel så där finns det mycket av i kommunen och på att ta upp mer och mer gäll för att på något bygga signalbygga och satsa på ting som man i utgångspunkt inte har pengar att genomföra hvis man bara lägger till grund kommunens intäkter. Mm. Så det är ja det är ett intressant aspekt där alltså. Men det är ju lite sån för att journalistisk ståsted så är det ju lite sån att hva politikerne vil bruke penger på, og hvor mye de vil bruke, er jo på en måte politiske beslutninger som tas, som politikerne tar, men når de da først tar de beslutningene og pengene er bevilget, så tenker jeg at det er viktig å på en måte synliggjøre hvordan de brukes, og i hvilken grad de brukes på det man ønsker å oppnå politisk. Og da er jo også bare liksom en krone ekstra til fest i en av stortingsgruppene er jo en krone som kunne blitt brukt på noe annet som politikerne selv mener er viktig og at de heller ville bevilge til. Så det er liksom den bevisstheten der jeg kanskje ønsker at boken skal bidra til da. Mm. At man tenker litt mer over at man på en måte forstår at når jeg bruker penger på denne vinflasken på denne dyre flybilletten, på denne festen, så er det faktisk en del av en begrenset ressurs, selv om det bare er en krone, eller ti kroner, eller tusen, eller ti tusen, så er det faktisk penger som kunne blitt brukt til andre ting. Det er sant. Og, men til det tenkte jeg på i sted faktisk, altså, det er noe, kanskje ikke folk flest vet om, altså, men i hvert fall NRK, og også politiet, og jeg husker veldig godt fra The Wire og diverse andre tv-serier og sånt, og sikkert veldig mange forskjellige steder i offentlig sektor, men det er jo noe sånn at avdelinger har jo ofte gjerne et budsjett, og det er konkurrerende avdelinger innenfor et direktorat, hus, et eller annet offentlig sjappe, og det jeg opplever at som gjelder veldig mange steder, som er den interne politikken når det kommer til økonomi, er at man skal bruke opp budsjettet før nyttår. For ellers så går de pengene til et annet sted i bedriften, til noen som har vært veldig slapp med å styre sin egen avdelingsøkonomi, og da dekker man over det tapet som den slappe avdelingen har gjort, og får ingenting igjen for det som leder eller flink avdeling i det, på det stedet. Da. Og det er jo også sånn der, opplevd og hørt om at liksom, ja, i år har vi masse penger på budsjettet, det her er bare å bruke opp, så vi får like mye penger neste år. For hvis du ikke bruker opp alle pengene dine, så får du mindre bevilget neste år. Det der høres ut som et utrolig statlig paradoks, som jo da rett og slett bare legitimerer at ja, da må vi jo kjøre to forskjellige fester da, for å få brukt opp disse budsjettene her, for da at driften skal sikres neste år. Det er jo helt, altså det er jo helt absurd å bare si det høyt også, men det er jo sånn det er veldig mange steder. Ja, ja. Jeg har hatt mange ganske elleville historier om plutselig desperasjon etter å gjennomføre seminarer med mye fuktig påfyll i desember i ulike statlige virksomheter. Og der er det vel vært en diskusjon om man bør gå over til på en måte et budsjettsystem som gjør det mulig for ulike virksomheter å overføre penger til neste år, slik at man på en måte ikke får det behovet da, uten at man skal straffes for det. Men så lenge man har en modell der man på en måte for der man må bruke pengene da, for å kunne sannsynliggjøre eller forsvare at man trenger like mye neste år, så vil jo disse tingene bre om seg. Mm. Så det er jo også en diskusjon da, om man kanskje kunne hatt en budgeteringsmodell som fungerte annerledes, som jeg har registrert at en del ansatte i staten har reflektert litt rundt. Mm.
Altså når det kommer til forskningsprosjekter også, så leste jeg jo en del, altså sløseriombudsmannen også har skrevet mye artige artikler rundt det, og fått hørt liksom at det er jo også visse potter der som også skal brukes opp i løpet av året på forskjellige universiteter, forskningsinstitusjoner, hvor det er liksom budsjetter som skal brukes opp, og du hører om de merkeligste forskningsprosjekter som blir satt i gang, så du føler nesten bare er for å sysselsette forskere til å finne ut, jeg skal ikke drive og drasse opp så masse eksempler her, men det er nesten sånn at du begynner å lure på om det, om det virkelig er sant. Altså. Og det, der er det egentlig samme type ting, for brukt opp pengene virker som holder folk i gang. Og for å være litt sånn motsatt igjen, det er jo også ja, da, igjen småpenger i forhold til disse enorme samferdsels- og byggeprosjektene også, men igjen disse kanskje også treffer publikum best da. Ja, og det er jo nok litt det som er veldig ofte man får høre når man tar opp disse problemstillingene, er jo at ja, men dette er liksom en liksom populistisk fremstilling, dette er, man må jo bruke penger på forskning på dette feltet, og det er, liksom, det er de rammene man har, og dette skal brukes på det, og det kanskje sammenlignes med, med på en måte andre områder i samfunnet. Men det er jo fremdeles det at det er jo liksom, da bruker man de pengene på det, så er det penger man ikke får brukt på andre ting. Mm. Og det er klart at da må jo man forsvare at det er greit med at man skal forske på dette rytme-jazz-prosjektet for liksom 8 millioner kroner. Og så er det sånn, det er jo ikke, man kan jo lett bli anklaget for å være populistisk når man liksom kritiserer ulike former for forskningsprosjekt og sånt, at det er på en måte en at man angriper litt feil aktører og begynner litt i feil retning da. Mm. Men det er jo fremdeles, mener jeg, et moment der at man må på en måte, man kan ikke bare liksom gå vekk fra den diskusjonen med å si at dette er de pengene her må man bruke opp uansett. Mm. Man må ha det perspektivet hvor man hele tiden stiller seg spørsmålet, er dette, er det ingen andre ting disse pengene kunne blitt brukt på en mer fornuftig måte? Mm. For jeg tror veldig ofte at det er lett å rettferdiggjøre ikke veldig hensiktsmessig pengebruk, ved at man på en måte går rundt og tenker at dette er, liksom, dette er penger vi får uansett. Mm. Så da må man liksom bruke, da ber at vi bruker de opp på noe litt dumt, eller så bruker noen andre de opp på noe enda dummere. Altså det er liksom, ja. Det er kanskje den tanken man kan tenke da, og det tror jeg ikke er veldig konstruktivt. Det er jo sjeldent å høre om at liksom penger blir sendt tilbake igjen til opphavet. Ja, det er jo nesten sånn at i den ideelle verden så skulle jeg på en måte ønske meg at et statlig etat sier sånn, du, men vi har faktisk gjort alle de tingene vi mener er fornuftig i vår. Ja. Så her er det et par penger som vi ikke har tenkt å bruke på å havarere et IT-prosjekt, så det kan dere få tilbake. Det kan godt hende det har skjedd, jeg har aldri hørt om det da, men fint om noen tar kontakt med meg hvis de sitter på en sånn historie. Det er sånn, kanskje det ikke er nettsaken som klikker så godt heller, sant? Der er det jo moderne dilemma også da. Disse stedene har levert penger tilbake igjen. Dette er de flinke. Ja, nei, jeg tror det hadde vært stor interesse for det. Det ville jo vært en ganske unik sak i så fall. Men er det mange som skriver om det her med liksom offentlig sløsing, skattepenger som renner vekk, eller er det her en litt sånn harrig ting å skrive om for journalister? Nei, jeg har ikke inntrykk av det. Det er klart at det handler jo litt om hvordan man gjør det også. Og det er jo sånn som det du nevnte, det eksempelet med det P3-julebordet, at det må jo gjøres på en måte som ikke blir smålig, og det må jo være at man må finne en balanse der man faktisk problematiserer ting som er legitimt problematisere. Det er jo mange journalister som skriver enkeltvise saker om byggeprosjekter eller ulike ting, de får innsyn i kvitteringer og sånt om fuktige fester eller dyre reiser. Mm. Så jeg vil si at gjennomgående, og så er norske journalister ganske gode på å avdekke disse tingene, og så er det jo litt varierende, noen jobber med det innimellom, og så er det noen som jobber mer gjennomgående med det. Men det er klart veldig mye av det jeg har skrevet om i boken min baserer seg jo til dels på artikler i lokalaviser og regionale medier som har avslørt ting initielt, og så har jeg ansett litt nærmere på underlagsmaterialet. Mm. Og det er jo et godt eksempel på at man jobber ganske godt da, i ulike norske redaksjoner med å avdekke problematisk bruk av offentlige midler. Og det er vel mye også av det sløseriombudsmannen jeg ut på Facebook som baserer seg på artikler fra ulike medier. Så jeg har vel det inntrykk av at norske medier er
ganske tilstedeværende, og at mange journalister skriver om disse tingene og er oppmerksomme på det. Og så kunne man sikkert ønske seg mer og mer sånn overbyggende journalistikk på de store summene, de sånne store bildet. Men der tror jeg bare man kommer litt på den, tilbake til den utfordringen, at det er veldig komplekst og krevende å skrive om det på en engasjerende måte. Når jeg snakket med han godeste ombudsmannen vår, så mente han at det her er jo av det han monitorerer, så er det jo noen av de sakene som går best også, når han ser sånn storyboard, hvilke artikler som er mest lest og delt og sånt, og at han er litt overrasket at det ikke er mer skriving om det. I hvert fall fra mediehus som kanskje er enda mer klikkorientert enn dere, for eksempel, men altså, han overrasket at det faktisk ikke var enda mer. Han føler at at det begynte å bli mer og mer, men at det var potensielt liksom, for virkelig som man skal tyne det der, så kunne man skrevet mye mer om det. Ja, men når, samtidig når man ser på disse store prosjektene som ofte folk husker, som får sånn journalistpriser og sånt, så er det veldig ofte den type saker som går igjen. Når man ser på DN sin serie om disse denne boligbyggesaken i Oslo, som handler om enorme tap av offentlige midler fordi man hadde på en måte gjennomført kjøp av boliger til overpris. Mm. Altså, det finnes mange sånne eksempler på at der gjøres veldig god og grundig journalistikk, men det er klart at det kan jo være vanskelig å få med seg alt, og noe drukner jo også i mengden. For det er jo et enormt, det er jo en enorm informasjonsstrøm i dag, og jeg mener jo selv at jeg følger ganske godt med på denne typen saker, men det dukker jo hele tiden opp ting jeg ikke har fått med meg. Så jeg tror nok at det er også en del av bildet da, så det er rett og slett det er litt mer krevende å få med seg alt i dagens medievirkelighet. Ja, skal du hjemme og spise middag og legge unger som alle andre? Ja, så skal man gjerne se på de 7 seriene man følger med på. Og idrett. Og, ja. Apropos det, altså, du sa du skulle tilbake på jobb etterpå. Du bare sier fra når du må runde av. Ja, nei, men det er, jeg har jo foredrag og arbeid og sånt, så jeg skal bare innom en tur. Men det, hvor lenge har vi holdt på nå? Jeg vet faktisk ikke. Halvannen time. Halvannen time? Ja. Nei, altså det tar den tiden det tar, det går fint det. Ja, det er bra. Hva er liksom, hvis du kan tillate å være litt personlig, hva er de mest groteske tingene du, kan du lage en topp 3 på liksom de verste tingene? Liksom? Ja, der er det som en sånn vinflaske da, som jeg bare aldri får helt ut av hodet. fordi der er et sånt fylkeskommunalt eiendomsprosjekt i mitt hjemfylke i Rogaland, der Rogaland fylkeskommune lagde et selskap som skulle fasilitere utviklingen av en eiendom med et gammelt sykehus, som hadde vært nedlagt i mange år. Veldig fin eiendom, ligger ned mot fjorden i Sandnes. Og der brukte de vel 250 millioner kroner på å utvikle en ny bydel. Og det ble aldri noen ny bydel. Det ble ikke bygd noe som helst. Og de reiste vel rundt omkring i verden for 1,6 millioner kroner og var ute og spiste og drakk for sånn 400 000, og det var bare masse sånne eksempler. Men jeg husker at det var en kvittering der, og det var Stavanger Aftenblad som gjorde et formidabelt arbeid med å avdekke alle disse detaljene. Og jeg husker at det var en sånn portvinsflaske til 1765 kroner. Og jeg bare liksom, det bare var noe med det bildet av at noen har gått på en restaurant og tenkt, jeg fortjener å drikke en flaske portvin til 1765 kroner i den jobben jeg gjør, som er offentlig subsidiert, med å ikke klare å bygge en bydel. Altså det var liksom litt gjennomgående. Så det synes jeg var et ganske godt eksempel på hvor virkelighetsfjern man kan bli i en situasjon der man bare har tilgang til enorme mengder penger og bare kan bruke det på alt mulig. Det var en sånn spa-hotell, reiser til Tallinn, og det var mye, mye. Så jeg tror kanskje det er liksom mest det eksempelet liksom jeg husker best da, så fra alt jeg har vært gjennom. Men man også tørs innom alt som har med alkohol å gjøre og offentlig sektor også, alltid sånn veldig skurrende ting, synes jeg da, sånn når man har brukt enorme summer på alkohol, og spesielt et veldig godt eksempel du hadde var jo det her under ungdoms-OL, hvor det sto i vedtektene til
Norsk idrettsforbund at man skal holde liksom alkohol altså det skal, man skal alle som jobber der skal og alle idretten skal være liksom gode eksempler man skal ikke blande alkohol med idrett og så videre og så under ungdoms-OL så ble det ført liksom reiseregninger eller drikkeregninger for 200.000 under mesterskapet der mens liksom kids går rundt der på ski og hopper i bakken og så sitter noen og drikker seg fullstendig dritings på konjak og dyre drinker et eller annet sted et annet sted der. Ja, de der, alle de der avsløringene rundt Norges idrettsforbund har jo vært utrolig underholdende å følge med på. Det er jo, det var vel VG som drev disse sakene frem, og jeg husker jo da de fikk lov til slutt til å på en måte, det var en sånn seanse der de inviterte journalistene opp til å komme og bla i sånne permer med bilag, og jeg ser for meg at det må ha vært en... Det er jo helt russisk, men bare det, altså det, tilbake til det med innsyn og sånt, altså at det skal være... Er det ingen over Norges idrettsforbund som kan si sånn, hei, nå må dere bare åpne opp alle de arkivene og filene deres, la pressen se på alle disse tingene her, men at de, altså det virker som de får lov til å... styre sin egen sjappe helt liksom etter eget ønske da, og dekke over de tingene de vil og frigi den informasjonen de vil. Jeg synes det virker helt absurd. Ja, ja det var jo det som skjedde der var at det kom et krav fra regjeringen om at hvis dere ikke nå må dere vise med åpenhet så får dere ikke mer penger av oss for det er jo mesteparten der kommer jo fra fellesskapet i form av offentlige subsidier så det, det var vel en del av bildet at det var en del press der. Og det gjorde det jo også veldig lett for oss da vi jobbet med disse sakene om innsyn i disse regnskapene til partigruppene på Stortinget, som har enda høyere prosentvis finansiering av det offentlige enn Norges idrettsforbund. Mm. For da kunne vi jo egentlig bare vise til alt det alle politikere hadde sagt om åpenhet og innsyn og hvor viktig det var rundt Norges idrettsforbund, og at de var jo ganske tverrpolitisk enige om at de skulle se hvert bilag på hver eneste middag. Og da vi spurte om jeg kunne få se de samme bilagene på de middager, og så var jo tonen en helt annen. Det er en ganske effektiv journalistisk metode å bare vise hvordan på en måte det prinsippet ikke lenger gjør seg gjeldende når det gjelder de selv. Ja. Det var jo noe som skapte et veldig stort engasjement, og som også bidro til at en del av partiene etter hvert begynte å snu og gi oss innsyn i en del detaljer. Mm. Og der lå det jo det mye som var interessant å skrive om. Men det er jo fremdeles Arbeiderpartiet, FAP og Høyre som sier nei, dette får dere ikke se. Tror du liksom mediene sett under rett kan ha litt av æren for at vi ikke endte opp med OL, hvis man velger å se det på den måten? Ja, det kan godt hende. Du tenker på det Oslo 2022? Ja, ikke det de lobba så fort for? Jeg tror nok at det var jo noen historien om de der IOC-kravene. Det var jo jeg husker det så ikke bra ut. Det var mye som var ellevilt der, så jeg tror det er vanskelig for mange liksom, for det, i Norge så er jo dette med en sånn OL liksom folkefest og alle skal være med, og det er jo en veldig sånn egalitær tradisjon dette med idrett i Norge, i hvert fall sånn som jeg liker å tenke på det da. Og nå var jeg jo bare 9 år gammel da det var OL på Lillehammer, og da det husker jeg som en sånn veldig stor, hyggelig folkefest, men så leste jeg litt om det, det var jo store kostnadsoverskridelser og masse krangling og sånn, så det var en bråk da også. Men jeg tror i alle fall de listene der over de der kravene, tror jeg nok var vanskelig for mange å akseptere, altså. For det var jo noen folkeavstemninger, eller ikke folkeavstemning, men det var en folkeavstemning. Ja, det var jo det i forbindelse med valget. Ja, var det at du krysset en sånn tippekommer, at du krysset i bunnen av... Nei, sånn altså, det er klart, hvis du sto i hjørnet der og skulle huske det, liksom, det der kravet om at de skulle ha sånn kongelosj, de sier hos greiene på fellesskapets regning, så kan det godt hende at det var at det ja-krysset satt litt lenger inne. Men det var... Ja, de brukte jo ganske mye penger på den markedsføringen, 200 millioner da, noe sant, i Oslo, så det var jo... Altså, hvis man skulle liksom oppnå det større politiske mål og heve av idretten og idrettsanleggen i Norge, så burde man liksom vært såpass rasjonell og tenkt sånn, ok, la de her gamle
hvithåret pampene ligger og drikker champagne og styrer på, så de gjør det et annet land uansett liksom også. Ja, det bedre at de drikker champagne i Norge når de drikker det et diktatur. Ja, og da kan ligge litt penger der. Altså. Men det sånn, det et eller annet i den norske... Altså, jeg vet ikke om det har forandret seg fra Lillamo eller fra 80- og 90-tallet, om det informasjonsstrømmen og informasjonstilgangen bedre, og at man mer skeptisk til... til disse pengesluket, at man vet at det koster mye mer nå enn da, når liksom OL kom til Lillehammer og liksom den entusiasmen så jeg kan huske, jeg var jo bare 10-12 år liksom i oppspillet til, til Lillehammer, og så var jo Albertville OL rett før, to år før, så man hadde liksom den OL-rusen var jo liksom nesten vedvarende der med vinter-OL så tett på hverandre, men akkurat som med vinter-OL i Oslo så lugget det veldig og han, Gerhard Heiberg som skulle fronte det her, var ikke det også den runden der? Eller var det runden før? Jo, han har vel vært involvert i frontingen av dette, sånn gjennomgående. Og det gikk jo, og han ble jo oppfattet da, som nummer en pampen på innsiden av IOC, og var jo rett og slett en antidote til hele prosjektet, sånn sett. Men når jeg drev og bladde litt i sånne avisarkiver i forbindelse med dette, og jeg så at det var jo mye skriving om alt som var mye kritikk. På Lillehammer, og Lillehammer, ja, var det kamp, og at det var kostnadsoverskridelser og sånn, ja. Det vanlige. Og det var vel en BT-journalist som skrev bok da, om dette, jeg bladde litt i den, og det var jo mye av det samme som i andre store offentlige prosjekter, det var liksom lavt budsjettert, og dårlig styring, og krangel om kostnader, og vedtak som ikke var helt gjennomtenkt og sånt, så det er nok litt sånn at man ser litt tilbake til det med og huske de bra tingene, det liksom som at det var jo bare sol hele den gangen, hver sinnssykt. Sommer var det jo veldig fint vær, og det var bare mye snø om vinteren, det er liksom en følelse man sitter igjen med. Jeg husker så sykt mye, jeg husker 10 gullmedaler tror jeg vi fikk, 9 eller 10 gullmedaler, jeg husker skøytetiden etter Koss, jeg husker det, altså Alsgaard, altså alt det der, sitter jo som støpt, jeg holder på en sånn liten gutt som meg da, men Ebbe Ording, han har du hørt om, han gamle NRK-journalisten, som jobbet i Brennpunkt tror jeg, og involverte seg veldig, eller investerte veldig i den der flyplass-historien, den der Gardermo-historien, og ja, ja. Han, Jan Wiborg spesielt og sånt. Og han, jeg har jo lest alle de Jan Wiborg-bøkene som er å finne, og hele den flyplassprosessen fra begynte vel på 60-tallet, slutten av 50-tallet, 60-tallet, helt opp til det ble bygd. Utrolig historie i seg selv da. Men han koblet da sammen liksom et ganske heftig politisk spill. Da. Det her med OL på Lillehammer var en brikke i et veldig stort spill med å bygge den her nordøstkorridoren for Oslo med Telekom, flyplass med Gardermoen og OL på Lillehammer. Det var liksom veldig viktige brikker der. Da. Og amerikanske interessenter og flyplassene var en vesentlig, også kanskje største brikken i hele puslespillet, for at liksom, hvis ikke det ble på Gardermoen, så ødela det for veldig mange andre investeringer og prosjekter i hele regionen som skulle da bygge opp Oslo Lillehammer eller Oslo Hamar Oslo Mjøsa, blir det riktig å si da. Så den er, for dere som liker å grave opp sånne ting, så kan jeg anbefale den siste Ebbe Ording-boka som vel heter Et beleilig død, eller et eller annet sånt. Ja, han skriver i hvert fall mye om Jan Wiborg, så det var det bare kom på her nå sånn at det er nok mye spennende politisk stoff bak den der OL på Lillehammer også, med hvordan ting ble til, og vi vet kanskje ikke så mye om den prosessen, hvordan nei, men det er jo, havnet der. Det er litt sånn når man på en måte ser på gjennomføringen av mange av disse store offentlige prosjektene, så er det jo, for av og til så dukker det jo opp en del sånne overbyggende hypoteser om at det er liksom en større plan og sånt. Mm. Men det er klart at når man ser på prosjektstyringen i mange av disse prosjektene, så er det jo liksom det er klart å få til noe som helst, så er det jo liksom vanskelig å se for seg at det er liksom en større plan, fordi det er jo det er bare det å gjennomføre ett stort prosjekt, det er jo ofte mer enn vanskelig nok, og det er da for at det henger sammen med andre er jo i alle fall krevende, men det er klart det kan godt hende det er noe i det. Den Gardermobanen er jo også et av de her topp overskridelseprosjektene, kostet vel over 2 milliarder til slutt. Ja, men det var vel denne tunnelen, Romeriksporten. Ja. Hvis det er et begrep jeg husker veldig godt fra når jeg var sånn 12-13 år, så var det da tetningsmassen, Rokkagil eller noe sånt, ja. De der bildene, alt det vannet som rant inn i de der, ja, ja, ja. I de der tunnelene. Så det var jo liksom det dro seg til. Men, jeg husker også veldig godt det, for det er veldig leken fun fact der, at det var pappa, jeg drev og lagde mye musikk sammen med kompis på den tiden, veldig hard trance-musikk på 90-tallet, og da hadde pappa hørt om dette Rokkagil-stoffet i den tunnelen.
Så vi startet da en treningsgruppe som faktisk heter Rockagil, som ja. Markerte seg knallhardt her ute i Asker og Bærum. Så dette er jo da et populær aktuelt begrep som sitter igjen for mange. Ja, jeg tipper det mange treningselskere der ute som sitter og hører på nå som husker godt de 20 stedene vi la ut på Hysjers i Sandvika, de gikk med en gang, husker jeg. Så det er noen kulturstyre der, sånn apropos. Men ja, jeg husker jo det, hele den prosessen med Gardermobanen der, og så var jo et av de her, det må jo være et av de største på en måte sprekkene gjennom. Ja, jeg husker, jeg har vel nevnt i boken hvor mye det var. Hvis man driver så på en måte prisjustert og sånn, så var det nok ganske heftig, ja. Sammenlignet med mye nå. Så det var, men det ble jo i alle fall, det ble jo tunnel til slutt da, det går noen tog gjennom der, så de fikk noe, så sammenlignet med alle de tingene man har brukt penger på, som det aldri ble noe liksom av. Det, ja. Det er jo sånn som det der månelandingen på Mongstad, ja. Der ble det jo brukt 1,9 milliarder uten at det ble bygd noe som helst, og det er klart at hvis du kan velge mellom å ha en kostnadsoverskridelse på noe som blir bygd til slutt og faktisk fungerer, og bruke masse penger på noe som aldri ble bygd, så... Det er det prosjektet som har vært det mest kostbare, som ikke har skjedd et eneste spadetak? Ja, jeg tror nok, det. Nå er jo kanskje arbeidet med regjeringskvartalet, der hadde vel NRK en sak i høst, på at det var blitt brukt 8 milliarder eller noe sånt forløpig, men da, de har jo drevet og gravd litt og revet litt og sånt, men de har jo fremdeles ikke bygd et nytt regjeringskvartal da, så det, hvis man på en måte tar det inn i regnestykkene, så er kanskje det blant de mer kostbare. Men hvis man ser på sånn at det faktisk ikke er bygd noe som helst av det man planla, som er tilfellet med de der CO2-renseanleggene, så tror jeg nok kanskje at det kommer ganske høyt opp på den neste. Er det regjeringskvartalbyggene, er det et direkte konsekvens av 22. juli at man gjør opp på hele området der, eller er det noe som liksom har vært i Kjøbenda i mange år? Nei, det er jo som følge av at de må rive, eller de river bygninger og skal bygge opp nye. Og så har det jo vært en del vel runder med konkurranser, arkitektkonkurranser og prosjektering og sånt. Nå må de vel reprosjektere deler av dette, siden Erna Solberg sa at de ikke skulle ha statsministerens kontor i høyblokken likevel. Nei. Og det bidrar jo til at man bruker gjerne litt mer penger på prosjektering. Men det var et regnestykke der jeg mener husker at 8 milliarder var liksom det totalbeløpet, men det var nok også medregnet rivningskostnader og sånt, og det har jo liksom blitt gjort fysiske ting da, med bygningene, de har jo blitt tatt ned, og man har renset områder og sånt. Men det er klart det er kostnadsdrivende. Men folk er tjent med å ha alle bygningene og de etatene og regjeringskvartalet i sentrum, liksom, på de feiteste tomtene. Er det noe poeng at det skal være i Oslo by? Kunne ikke kjørt det utenfor og bygde et helsikkes sikkerhetsnett rundt det, i stedet for liksom å gjøre det i tetteste hovedstaden. Ja. Det har jo vært masse diskusjon om dette, men det virker jo som en del av bildet der handler om dette med høyblokken og symbolverdien av å på en måte ta tilbake igjen det området som ble rammet av den terrorangrepet. Men dette har jo vært en levende og betent debatt gjennom mange år. Følstyrt. Det er vel nå, driver de fremdeles å diskutere denne Y-blokken. De har vel landet på en konklusjon da, tror jeg, om at det skal rives, men... Ja, eneste Y-blokk-oppdatering jeg får er gjennom Kjetil Rollenes på Facebook. Da får jeg det jeg trenger, tror jeg, av Y-blokk-oppdateringer. Ja, det er mye å følge med på. Ja, det er det. Og så er det jo... Det er mange. Altså, jeg vil jo anbefale dere som hører på nå, det er en veldig underholdende, interessant og spennende bok. Verdt å kose seg med og kanskje gi til din far eller mor også, hvis de er interessert i å lese noe litt annet. Skattepengene som forsvant ligger vel i fleste bokhandler, gjør det ikke det? Ja, jeg håper jo det. Ja, ja. Det er ikke sånn at man får tak i den vel. Den skal være i alle fall lett å bestille på internett. Ja. Så det er bare å kose seg med, og da er det jo uendelig mye ting vi ikke har fått snakke om her nå, men ja, er det noe vi burde ta tak i, noe du tenker er viktig å få med i samtalen her, eller som vi ikke har snakket om i dag? Nei, jeg tenker det er liksom hovedmotivasjonen for å skrive den boken er jo egentlig at folk flest skal ha et litt mer bevisst forhold til
Ja. Hva pengene de skal ta, er vel folk betaler jo gjerne hvis man har en gjennomsnittlig inntekt 400 kroner dagen i, i skatt, og det er klart at det å tenke litt over hvordan de pengene disponeres i et større bilde og engasjere seg i det, det håper jeg flere gjør, for det, ja. Det har vi alle stor interesse av at vi har et visst forhold til. For det, de fleste går jo liksom inn, skal vi si, en litt sånn norsk navitet, at det liksom, jeg betaler skatten med glede, og det her går inn til velferdsstaten, og der blir liksom pengene brukt på best mulig måte. Ja, og det er jo viktig å si at de, altså, Norge har med høy grad av tillit, med lite korrupsjon, ja. Får veldig mye ut av de pengene vi bruker. Det er jo en sterk velferdsstat, og, så det er mye, mye som er veldig bra. Mm. Men samtidig så er det nok lett å bli litt blind på den der enorme pengemengden, og at det på en måte bare er å forsyne seg. Ja, det er litt prisen at vi er en oljenasjon, og at vi er et sosialdemokrati, at det, vi må... tänkte på det liksom för mötesdagen sån är det liksom må vi egentligen bara regna lite med det här att det är lite offentlig slösing. Ja, det vill ju alltid vara det vill ju alltid vara ett svinn sånt visst är det någon som ska ta risiko så må det ju vara staten. Mm. Med att testa ut nya ting, bygga ting, pröva ut nya ting på nya områden, men det må ju vara en balans här att man på något sätt gör ting som uppenbart är dumt eller unødvendig, og at man lærer av de feilene som er blitt gjort mange ganger. Men det er klart, skal man ha et velfungerende demokrati, så må man jo, så koster jo det penger, og prosesser tar tid, og de er kostnadsdrivende, og så videre. Så jeg, det er liksom vanskelig, det er vanskelig å svare på, men jeg, og jeg, liksom nøyaktig hva som er akseptabel grad av sløsing og, ja. Og sånt, men det vil nok alltid være noe grad av det, men jeg bare tenker sånn som min generasjon, da må jeg vokse opp med denne her med verdens rikeste land. Mm. Og hvis man har en sånn bevissthet om at det er liksom bare, der vi har så mye penger, vi er så rike, så er det jo også lett å vende seg til en situasjon der man på en måte bare løser alle problemer med å bruke mer penger, og aldri liksom stille seg spørsmålet, er dette virkelig hensiktsmessig, må vi gjøre det på denne måten, trenger vi disse tingene, må vi ha denne festen, finnes det en enklere måte å gjøre dette på. Jeg ser kanskje for meg at det er vanskeligere å ha den tilnærmingen da, hvis man har vendt seg til den der verdens rikeste lang tankegangen. Mm. Tror du på borgerlønn, eller? Ja, altså jeg har ikke satt meg veldig grundig inn i det, men jeg har registrert at det har vel vært gjennomført noen undersøkelser eller sånne testrunder som fremstår. Noen land har vel også testet det, Finland har vel testet det. Men jeg har ikke satt meg grundig nok inn i resultatene der, så det synes jeg er vanskelig å gi noe godt svar på. Ja, for det vil jo også gi en helt omveltning av velferdsstaten hvis man skulle gått over til en sånn type ordning, som er jo også litt interessant, rett og slett. Så nei, det får vi kanskje ta i neste runde da, hvis det er snakk om å få på en borgerlønnsordning. Det er jo ikke utenkelig. Jeg er ikke helt sikker selv altså, på at, hvordan det ville spille ut, og hvor dyrt det blir, og om det skal liksom, er det en bedre erstatning for dagens ordning. Var vel noen journalister som skrev en bok, mener jeg husker om borgerlønn, som jeg har... Jeg har ikke lest den selv, jeg har registrert at den har fått noe omtale. Så det er jo mulig at det kan være et sted å lese seg opp for å få en bedre grunnlag for å ha en mening om dette. Ja, definitivt. Altså, men jeg får også litt sånn aversjon mot, med en gang liksom, høyresiden er sånn unisont liksom, mot det, og venstresiden er unisont interessert og for det, og proklamerer liksom, da tenker jeg, her er det liksom, det blir for båset og for clean cut sånn politisk at jeg, ja, jeg synes det er vanskelig å ta stilling til det. Her er det vel, her må man ta i bruk de gode virkemidlene som loven gir. Sånn, du har jo dette kvalitetssikringsregimet og utredningsinstruksen som begge kan, hvis man har god kunnskap om fordeler og ulemper, så kan man kanskje ta en god vekt og beslutning om dette er en god idé eller ikke. Jeg er litt usikker på om det har blitt gjort noen sånn norske studier eller undersøkelser om dette kunne vært en løsning for Norge. Jeg vil jo tro at det finnes fagmiljøer i Norge som er kompetente nok til å kunne gå litt dypere inn i dette og konkludere. Jeg håper vi ikke gjør en sånn DAB-ordning på det her da. Og nå, faen, nå sa jeg jo det DAB-greiene jeg jobber i NRK. Det, ja.
uansett da. Men at vi ikke kaster oss ut, vi må jo ikke være det første landet som prøver det ut. Altså, det går an å se hvordan det her spiller ut i andre land og absolutt. Bruke tiden til fordel sånn sett da. Hvis det er som DAB, så finnes det jo sikkert grunner til å avvente. Har dere vært sånn DAB-kritiske, eller? Sånn, altså, jeg har faktisk skrevet en kommentar i Aftenposten, der jeg var veldig DAB-kritisk, og jeg er ganske DAB-kritisk. Det kan jeg jo si siden jeg har skrevet den kommentaren, at jeg forstår ikke hvorfor forbrukerne har blitt påtvingt en så enorm ekstra stor regning på noe som i utgangspunkt ingen etterspurte andre enn NRK. Mm. Det er, jeg har ikke husket at folk har gått i fakkeltog i gatene og krevd digital radio. Så, jeg har jo vært nødt til, eller jeg fikk en sånn DAB-radio i gave for noen år siden, så jeg har jo en DAB-radio selv, og den står nå der, men i sånn beredskapsøyemed så er jo det, jeg har masse FM-radioer, og jeg har faktisk også en sånn FM-sender som jeg bruker som i stedet for Sonos, så hele leiligheten min er dekket liksom av en egen FM-frekvens. Ja. Jeg irriterer meg over den DAB-radioen, fordi jeg vet at den har ikke batterier til, for den har selvfølgelig en sånn avansert batteriløsning hvor man må bestille et eller annet batteri fra utlandet. Ja. Så den vil jo ikke virke i en situasjon uten strøm. Så jeg har mitt eget beredskapssystem som ikke er basert på DAB. Det beste er at jeg har tre DAB-radioer i boden min, som da er DAB-radio, men ikke DAB+. Ja, jeg nettopp så plutselig, DAB+. Så plutselig, altså det synes jeg var litt sånn underkommunisert, at plutselig så funket ikke DAB-radioene lenger. Du måtte ha DAB+. Det er altså et finurlig steg i DAB-generasjonene som ikke jeg fikk med meg. Nei, altså jeg har jo blitt anklaget litt for å være på en måte litt sånn reaksjonær når det gjelder radioteknologi, fordi jeg har vært kritisk til dette DAB-greiene, men jeg registrerer jo at det er ganske mye høyere gjennomsnittsalder på DAB-kritikerne enn for min egen del. Mm. Men jeg mener at det var et åpenbart feilskjær, altså. Mm. Og jeg tror nok også at det virker jo som når man ser på hvordan den debatten utvikler seg, og ikke minst konsekvensene til synlig at den har økonomisk for mange radiostasjoner, det virker som mange mister lyttere og annonsinntekter på grunn av dette. Mm. Så kan man jo sikkert diskutere om det sett fra deres perspektiv var en god løsning rent økonomisk, men det er vel sannsynligvis for sent å gjøre noe med det nå. Det er det nok. Jeg skal ikke mene alt for mye om det, men jeg tror nok at man overvurderte litt sånn, fordi den TV-digital overgangen gikk nok litt mer smertefritt i forhold. Veldig mye mer smertefritt, vil jeg si. Det var vel kanskje noe som folk... Men det er fordi TV-en har et mye større... Det er et mye mer slags primærbehov, om man kan si det, som en slags mediekonsol, at hvis man skulle ha TV videre, og det er en ganske sentral ting i hjemmet til nordmenn ennå, selv om ikke det er kanskje for unge folk, men i hvert fall for de eldre, så er det jo, så bytter man ut den transformatoren, hva det heter for den der digitale e-koderen. Ja. Men jeg tror at man overvurderte behovet for at folk kom til å kaste seg rundt og kjøpe ny radio, på samme måte som man gjorde med TV, det tror man overvurderte veldig. Og man innså da at radio stod kjempestert, FM-radio stod kjempestert i befolkningen, men det var samtidig ikke et veldig stort savn å ikke ha det. Nei, altså man streamer jo bare på... Ekstremt dårlig timing at alle alternativer, ja. Globale alternativer var tilgjengelige i det man gjorde, noe det ikke ville vært på 80- eller 90-tallet. Ja. Så ville jo den overgangen sannsynligvis kanskje fungert. Men dette digitale bakkenettet for TV, er det et unikt norsk konsept? Er det ikke flere land som har gått over det? Godt spørsmål. Litt usikker på. For det er vel det som er særstillingen til DAB+, er jo at det er jo... Det er vel omtrent bare Norge, internasjonalt sett, som har flyttet over på det. Storbritannia, men jeg lurer på om de kjører FM parallelt. Ja, det er vel noe sant. Jeg husker de hadde DAB og FM veldig tidlig på 2000-tallet, og var på sånn ture over for å finne ut hva det greiene der var. Nei, jeg vil slå et slag for, jeg har jo en gammel Tandberg-radio, en gammel Kurier-radio, alt dette der hadde jo blitt helt ubrukelig hvis jeg ikke hadde hatt min egen lille FM-stasjon i leiligheten, så jeg, den teknologien her, har noe for seg. Ja, nei, jeg er jo stygt redd for at det blir ikke noe FM igjen, altså. Selv om lyden på FM er jo faktisk bedre. Den er jo ikke komprimert. Det er jo ganske ironisk det også, altså. Men P3-lyd, nei, DAB-lyd er jo komprimert. De sier jo at den skal være såpass bra nå at det egentlig slår FM. Det er litt sånn som vinyl også, da. Altså, hvis du spiller en ny press av vinyl for første gang, så skal den ha høyere lydkvalitet enn CD-en også. Ja, nå skal vel ha en god platespiller.
Du skal ha en jævlig god plattspiller for å få den CD-kvaliteten på vinylen, men... Men jeg, for min del så er det bare litt sånn, jeg bare irriterer meg litt over at jeg var nødt til å, at noen var nødt til å bruke penger på å kjøpe den der radioen til meg, fordi ja, det hadde ikke vært nødvendig hvis man hadde hatt et FM-system på nederst. Offentlig sløsing lagt over på skattebetalerne igjen, bare at vi måtte... Ja, det aller beste offentlig sløsingen er jo den som rammer oss alle, og det gjør jo egentlig alle offentlig sløsing. Ja. Og med det, så for å si det liksom sånn politisk TV-program, så runder vi av her. Skal vi... Jeg tror vi har bikket 2 timer hvert øyeblikk her. Det er jo helt perfekt timing. Ja. Du skal holde foredrag nå, var det det? Jeg skal ikke holde foredrag nå, men det dukker opp noen sånne forespørsler innimellom, så jeg er nødt til å på en måte bare få kommet i gang med forberedelsen. Og det er litt lettere å gjøre det på jobb, for der er det flere dataskjermer. Og, ja. Hva er det du holder foredrag om da? Nei, det er en type journalistisk metode, veldig mye knyttet til sånn open source-analyse som jeg driver mye med som journalister, og det handler både om disse stortingsreiseregningene og ting knyttet til det, men også litt mer sånn overbyggende tematikk også, knyttet til, jeg holdt noen foredrag knyttet til boken, så det er litt forskjellige ting. Ja, det er jo hyggelig da, å kunne snakke om sånne ting også. Ja, det er gøy å snakke om det man er interessert i. Ja. Men skriver du like mye nå som du er nyhetssjef også? Blir det mindre av det, eller? Nei, altså jeg prøver å skrive. Som nyhetssjef jobber jeg turnus da, så jeg har prøvd å skrive litt innimellom når jeg har tid til det. Så denne uken her så har jeg en litt roligere uke der jeg kan bruke litt tid på å skrive. Er det det NRK kaller for en vaktsjef? Er det tilsvarende stilling? Ja, jeg tror det nok ligner litt på det. Det er sånn prioritere hva man skal jobbe med nå, og planlegge litt hva som skal ut når. Så har du redaktør over deg? Ja, så det er liksom litt en sånn vakthavende redaktørfunksjon egentlig. Ja, skjønner. Ja, men spennende. Da ønsker jeg lykke til med forberedelsen til foredrag. Tusen takk for prat. Håper vi får solgt noen ekstra bøker etter den podcasten her. Det var tyggelig. Det må ikke regne med at det blir en topp 10-plassering nå til uka, tenker jeg. Hvis alle som hører på her nå, som fortsatt hører til 2 timer, hei til dere. Spesielt dere vektere som hører på. Kom dere i bokhandelen i morgen. Kjøp skattepengene som forsvant. Tusen takk for praten. Takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig. Hvordan er lyttetallene? Jeg hadde jo ikke...